Stortingets møte lovlig satt. Representanten Linda C. Hofstad Helleland vil fremsette et representantforslag. Hofstad Helleland, vær så god. Representanten som har bedt om å fremsette et representantforslag ikke til stede, og vi går da videre til neste representantforslag fra representanten Jan Tore Sanner, som vil fremsette et representantforslag. Presidenten glad for at folk tenker som før de fremsatte representantforslag. Men dersom det kommer noen representantforslag, så vil det selvfølgelig bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som oppført på dagsorden nummer 63. Det første sak muntlig spørretime, og det Stortinget mandag medtok meddelelse fra statsministerens kontor med statsrådene Kristin Halvorsen, utenriksminister Jonas Gahr Støre og statsråd Rigmor Aasrud vil møte til muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmene til stede, og vi klare til å starte den muntlige spørretimen. Og vi starter da med første spørsmål fra representanten Peter N. Myhre. Neste hovedspørsmål fra representanten Erna Solberg. Myhre, vær så god. Mange takk, president. Utenriksministeren blir stadig mer kjent for å ha det han kaller dialog med organisasjoner som mange av oss kaller terrororganisasjoner. Dialogen med Hamas har langt på vei gjort Norge til Hamas beste venn. Og nå har også det muslimske brorskapet i Egypt kommet på utenriksministerens dialogliste. Ikke lenge siden så var det en lunsj, rett og slett, der i regi av den norske ambassaden i Kairo, hvor utenriksministeren møtte representanter fra det muslimske brorskapet, som altså er en organisasjon som står for sharia-lovgivning, kvinnemishandling, bestialske straffemetoder og flerkoneri, bare for å nevne noe. Så spørsmålet mitt, president, er hvor går egentlig grensen? Hva slags type organisasjoner er det som er for ille til at utenriksministeren mener at det skal innledes dialog med dem? Er for eksempel FARC-geriljaen i Colombia en organisasjon som er egnet for å innlede en dialog? ETA, den såkalte frigjøringsbevegelsen for de baskiske provinsene. Jeg stiller spørsmålet, president. Hvilke organisasjoner er det som etter utenriksministerens mening er for ille til å ha dialog med? Utenriksminister Jonas Gahr Støre. Ja, president. Spørsmålet begynner med å si at det var en lunsj, rett og slett. Og det var det. Det var en lunsj arrangert av ambassaden i Kairo med de kreftene som hadde brakt endring i Egypt. Det var altså representanter for opposisjonen, det var de som hadde vært på Tahrir-plassen, og det var et mangfold av politiske krefter som hadde brakt endring til Egypt. Deriblant representanter for det muslimske brorskap. Hensikten med reisen var å forstå og lytte til hva som hadde skjedd i Egypt. Det var å ta inn over oss det sivile samfunns opprør mot en autoritær leder, og forstå hvordan de tenkte om veien videre. Hvilke organisasjoner skal vi snakke med, skal vi lytte til? Jeg er av den holdning, president, at det er viktig å lytte til stemmer i et sivilsamfunn for å forstå det samfunnet. Det ligger ikke en automatisk anerkjennelse i det. Rundt det bordet satt altså krefter internt i Egypt, som lever med det muslimske brorskap som en vesentlig sosial, religiøs, politisk kraft i det samfunnet. Det kan man like eller ikke like, men de er en slik kraft. Og jeg tilhører de som mener at det å kjøpe de autoritære ledernes syn om at all opposisjon mot oss er islamistisk fundamentalisme og terror, så ikke snakk med dem, det har båret feil av sted. Vi tar klart avstand fra mange av de synspunktene mange grupper har, inklusive det muslimske brorskapet. Til nå registrerer vi at de var en del av den fredelige demokratiske bevegelsen som brakte endring i Egypt. Det er egentlig ikke mulig, president, å lave en liste over hvilke organisasjoner kan man ikke snakke med. Det handler om kontekst. Hvis det er en prosess som kan bidra til at FARC-geriljaen innfører fred i Colombia, så bør den prosessen støttes. Hvis det er en prosess som kan føre til at ETA legger ned våpnene og blir en del av det normale politiske liv i Spania, så bør en slik prosess støttes. Og det virkemidlet vi har for det, det er at det er politiske diplomatiske kontakter, men selvfølgelig aldri uten krav,
aldri uten betingelser, og med klare holdninger om hva vi står for, som vi formidler til de vi møter. Myhre til oppfølging. Ja, mange takk. Jeg merker meg at utenriksministeren sier at det ligger ingen anerkjennelse i det å ha dialog med denne typen organisasjoner eller grupper. Men det blir oppfattet som en anerkjennelse. Og i dag jubles det i ekstreme islamistiske miljøer i Nord-Afrika for utenriksministerens måte å tilnærme seg organisasjonene deres på. Og når jeg da stilte dette spørsmålet og nevnte for eksempel FARC, så er det altså slik at FARC står ikke for noen demokrati, noe demokratisyn eller noe fredsinitiativ. Og det gjør heller ikke det muslimske brorskap. Og da blir spørsmålet ubesvart. Fordi man tenker seg at dersom FARC eller det muslimske brorskap plutselig skulle bli snille, så er det greit. Men de er altså ikke blitt det, og likevel har utenriksministeren dialog med dem. Og da spør jeg, er det noen grunn til å utelukke organisasjoner som man skal ha dialog med? Utenriksminister Støre. Jeg har ved ulike anledninger sagt at for eksempel Al-Qaida er ikke en organisasjon det er naturlig å ha noen form for kontakt eller dialog med. Det muslimske brorskap er en del av de gruppene i Egypt som har vært undertrykt gjennom mange, mange år. Den eksisterte siden 1920-tallet. Jeg kjøper ikke uten videre den benevnelsen som representanten Myhre gir av det. Jeg tror den store trusselen for Egypt når det gjelder ekstremister kommer fra salafister på utsiden. Jeg tror det interessante som nå skjer i det muslimske brorskapet, som jeg fikk avdeling til å avdekke i møte med dem, er at det er interne spenninger mellom generasjoner, mellom ulike regioner i Egypt. Når de kommer fram i lyset, så må de altså ta stilling til deres syn på forholdet mellom muslimer og kristne, mellom kvinner og menn, syn på demokratiske institusjoner. Ved at vi som er for demokrati velger å ikke snakke med en gruppe som kanskje representerer 20-30% av Egypts befolkning, bidrar til å gjøre dem til martyrer. Bidrar til å ta fra dem ansvar for å stå for de holdningene de har. Og hvis vi skal ta demokrati på alvor i Norge, i verden, i Nord-Afrika, så må vi altså holde ansvarlig de som nå kan komme til å stille ved valg. Det betyr ikke at vi er enige med dem, og det er ved å snakke med dem vi også kan gi uttrykk for vår opposisjon og holde dem ansvarlig for de holdningene de har. Og det blir tilleggsspørsmål. Første tilleggsspørsmål fra representanten Tone Liljeroth, deretter representanten Ine M. Eriksen Søreide. Liljeroth, vær så god. President, utenriksministeren uttrykker stadig at dialog er viktig. I noen tilfeller benytter utenriksministeren kritisk dialog, slik han tidligere har beskrevet dialogen med det muslimske brorskap. Et virkemiddel han mener må til for å nå gjennom med synspunkter som kan bygge forståelse for blant annet grunnleggende menneskerettigheter. Med den kunnskap vi besitter om det muslimske brorskap, om deres mål og midler, mener utenriksministeren at denne kritiske dialogen har båret frukter, og i så tilfelle på hvilken måte? Og ser utenriksministeren at denne dialogen heller kan oppfattes som at Norge legitimerer denne ytterliggående islamistiske organisasjonen og deres manglende forståelse for nettopp grunnleggende menneskerettigheter? Utenriksminister Støre, vær så god. Ytterliggående islamistisk organisasjon, men det kan vi ta opp som en annen diskusjon. Jeg har hatt en lunsj rett og slett med dem. Og hvorvidt det har endret bevegelsen, det skal jeg nok ha til gode for å se. Jeg tror at hvis vi møter demokratisk opposisjon i Egypt, som alle sier at uten det muslimske brorskaps deltakelse i den oppstanden som var, så ville ikke revolusjonen lykkes. Hvis vi da sier at vi er villige til å snakke med den delen av salen, men ikke dem, så er vi med på å gjøre noe av det samme feilen som vi har gjort i forhold til de arabiske land og de opposisjonene gjennom årtier, og som har svekket Vestens troverdighet. Ført til at vi blir anklaget for dobbelt moral, og sviktet noen av våre prinsipper, nemlig at man holder folk ansvarlig for de standpunktene de har. Hvilken grunnlov Egypt kommer til å ha for å delta i valg, det gjenstår å se. Hvilke krav de stiller til politiske bevegelser, det gjenstår å se. Men det er for å møte et tydelig internasjonalt samfunn som sier at kristne og muslimer må likebehandles, kvinner og menn må likebehandles, demokratiets institusjoner må respekteres. Det er på den måten vi kan vise dem at hvis de vil være en del av det politiske miljøet i sitt land og i regionen, så må de endre holdninger, om de har behov for å endre holdninger på de områdene. Da er neste tilleggsspørsmål fra representanten Ine Eriksen Søreide.
President, fra Høyres side deler vi utenriksministerens analyse av det muslimske brorskapet, som må ikke være en ytterliggående islamistisk organisasjon. Brorskapet er mangeslungent. De har vel også signalisert at de som brorskap ikke kommer til å stille til valg i neste omgang. Vi har også forståelse for at det er viktig å ha kontakt i mange leire i den fasen særlig Egypt er i nå. Det er nok så avgjørende. Det er viktig å stimulere de liberale, unge, demokratiske kreftene som kan bidra til at det blir en fredelig og god utvikling i Egypt. Og det er også viktig å vite hvordan utenriksministeren vurderer muligheten for at man kan etablere et godt og bærekraftig sivilsamfunn med en flora av partier i tida fremover. Og derfor er det interessant å vite hvilke andre krefter, organisasjoner og grupperinger Norge har en dialog med i Egypt akkurat nå. Utenriksminister Støre. President, for det første synes jeg lederen av utenriks- og forsvarskomiteen har en klok analyse innledningsvis. Det er egentlig slik vi kjenner igjen Høyre på disse områdene. Det øker jo selvfølgelig nysgjerrigheten for hvordan disse to synene skal fungere for å utforme utenrikspolitikk for Norge. Hvor kontakt med ekstreme grupper, kontakt med ulike politiske miljøer som bidrar til konflikt for å få dem ut av konflikt og inn i politikk, har vært en lang linje i norsk utenrikspolitikk som også Høyre har hatt ansvaret for. I Egypt så tror jeg vår tilnærming skal være at vi knytter kontakt med sivilsamfunnet. Egypterne er veldig tydelige på at sånn utenlandsk innblanding for å forme deres demokrati, det vil de ikke ha. Jeg erfarte at det å knytte kontakter mellom fagbevegelse, studentbevegelse, politiske ungdomspartier, akademiske kontakter, det er et veldig viktig måte hvor Norge kan bidra på, og hvor vi blir lyttet til. Jeg hadde med meg representanter fra Universitetet i Oslo på min reise for 2 uker siden. Vi ferdigstiller nå en rapport hvor vi kommer til å ta kontakt med det sivile samfunnet i Norge for å se om noen av de kontaktene kan opprettes og stimuleres og støttes fra norske myndigheter. Det blir ønsket velkommen, og der har vi mange muligheter. Dermed går vi videre til neste hovedspørsmål, som fra representanten Erna Solberg. Deretter stilles hovedspørsmålet av representanten Øyvind Håbrekke. Solberg, vær så god. President, jeg vil også tillate meg å stille spørsmål til utenriksministeren. I forlengelsen av den gleden vi har sett over endringer både i Tunis og Egypt, så har jo altså denne ilden spredt seg til flere land, men ser for øyeblikk ut til å få en brå stopp i Libya. I Libya bomber nå Gaddafi sin egen befolkning. Det står kanskje foran et avgjørende tidspunkt i løpet av få dager, og det kan altså være stopp for denne nye demokrati- og blomstringen i Nord-Afrika gjennom den håndteringen som da Gaddafi har av motstanden i sin egen bevegelse. I løpet av disse siste ukene har tilslutningen til det initiativet som både Storbritannia og Frankrike har for å diskutere en flyforbudssone økt, ikke minst i regionen selv. Den arabiske ligaen, flere andre har tatt til orde for at de ønsker en flyforbudssone i dette området. Jeg har hørt regjeringen snakke mye om analyser om dette, men jeg har så langt ikke hørt hva regjeringen faktisk mener. Og hva regjeringen har sagt på NATOs interne møter, og hva regjeringen har instruert våre diplomater i FN for å gi si er Norges syn knyttet til flyforbudssonen. Flyforbudssonen er viktig for det at Gaddafi sitter med et av de største flyvåpnene i hele regionen. Og det er det som er kjernen til hans makt. Det er det som også gjør det mulig for han å bombe vekk hele opposisjonen i sitt eget land. Det foregår en massaker for øyeblikket, som etter mangens mening, altså fyller kravene til folkerettens responsibility to protect. Og da er mitt spørsmål til Norges utenriksminister, ikke hvilken analyse man har av situasjonen, men hvilken politikk vi har formidlet i internasjonale fora. Har vi sagt ja eller nei til en flyforbudssone? President, i denne saken så må jeg si at jeg tror det er viktig at man forankrer beslutning i analysen. Og det å tro at man skal ta standpunktet på dette uten analyse, det tror jeg fører galt av sted. Norge utelukker ikke å støtte en flyforbudssone. Men det må altså en analyse til om hva den skal svare på, og hvilke betingelser som skal knyttes til den. Vi har medvirket til NATOs posisjon, og den går ut på at en eventuell involvering av NATO kun er aktuelt dersom det foreligger et FN-mandat, dersom det har støtte i regionen, og dersom det er et reelt behov for innsatsen som må ha en tilleggsverdi.
Det som diskuteres i New York i disse dager er en ny FN-sikkerhetsrådsresolusjon, hvor flyforbudssoner ses i sammenheng med å beskytte sivile. Det vi da må stille spørsmål om er, vil en flyforbudssone i dag beskytte sivile? Det som er helt klart er at det å innføre en flyforbudssone er ikke bare å innføre trafikkpoliti i lufta. Det vil måtte innebære omfattende operasjoner også på bakken i form av bombing av luftinstallasjoner, flyplasser, radaranlegg og så videre. Og det er også klart at i det øyeblikket man går inn med en flyforbudssone og bomber i Libya, da er man engasjert i konflikten. Hvis bakkevirksomheten fortsetter, slik man kan ha grunn til å tro, så må det internasjonale samfunn følge opp, og da er vi altså inne i en borgerkrig, tar del i den under veldig uklare omstendigheter. Dette er de tingene som avklares. Den arabiske liga ønsker velkommen en flyforbudssone, men sier nei til utenlandsk militær intervensjon. President, dette er av de spørsmålene som ikke henger helt sammen. Fordi en flyforbudssone kan lett bli neste skritt en militær intervensjon. Jeg tror derfor det trengs mer avklaring av hva landene i regionen virkelig er villige til å delta i, hvilke fly som skal delta i en slik operasjon. Dette kan ikke være et nytt vestlig engasjement i et nordafrikansk land, hvor vi trekkes inn i det som er en krigslignende situasjon. Vi deler uroen for situasjonen i Libya og støtter nye kraftfulle tiltak i regi av FNs sikkerhetsråd og utelukker ikke at en flyforbudssone kan være et slik virkemiddel, men det må da ses i den brede sammenheng som bygger på, ja, en analyse, president. Solberg, det oppfører. Nå er det vel kanskje slik at i løpet av få dager så vil tema om flyforbudssone egentlig ikke være der lenger, for i realiteten vil opposisjonen være drept i Libya. Det vil også ha en ringvirkning til alle andre som har ønsket å flytte på sine diktatorer, sine tyranner, og en bilde av Vestens vilje til engasjement. Hvis ikke vi klarer å tydeligere faktisk kan stille opp og si, også Norge som nasjon, at vi vil støtte et FN-mandat for en flyforbudssone. Og det er det spørsmålet mitt er. Vil Norge støtte et FN-mandat for en flyforbudssone? Vil vi være pådrivere for å få det til, eller vil vi ikke? Langsiktige konsekvenser av de demokratiske kreftene i mange arabiske land opplever oss som unnfallende. Det sannsynligvis kunne være vel så stort å stimulere like mye til ekstrem islamske bevegelser som mye annet vi kan gjøre. Og da er mitt spørsmål tilbake igjen. Jeg skjønner alle forbeholdene, men hva har vi sagt? Har vi sagt at vi mener at vi bør innføre en flyforbudssone, eller har vi ikke sagt at vi mener at vi skal innføre en flyforbudssone? Eller er det sånn at norsk utenrikspolitikk bare består av analyse og ikke av standpunkter? Utenriksminister Støre. Ja, president. Vi har vært kritiske til en lettvint innføring av en flyforbudssone som ikke henger sammen med hvilken politikk man er villig til å gjennomføre, hvem som skal gjennomføre den, og hvilket mandat som skal ligge til grunn, nemlig et FN-mandat. Jeg minner om at intervensjonen i Irak på mange måter begynte med en flyforbudssone det også. Og situasjonen i Libya, ja, den er den at Gaddafis styrker vinner fram. Det betyr ikke at det kommer til å være en slagen landevei for han videre, hverken på bakken eller i det internasjonale samfunnet. Det kan treffes enda sterkere tiltak mot han. Men fra norsk side så vil vi selvfølgelig respektere og stille opp og støtte en enighet i FNs sikkerhetsråd, også om den skulle inneholde en flyforbudssone. Men vi har vært blant dem som har funnet grunn til å advare. Skal også huske på det at opprørerne øst i Libya i mange dager og faktisk uker var imot en flyforbudssone, mot intervensjon. Og faren er jo at et bankerott regime som Gaddafis plutselig får politisk kapital i sin kasse, hvis det kommer utenlandsk intervensjon, og han blir stående som den som forsvarer seg mot Vesten. Det er vi heller ikke tjent med, og det forsvarer heller ikke de demokratiske kreftene i Libya. Det er anmodet om fire tilleggsspørsmål, og blir gitt anledning til det. Det første tilleggsspørsmålet er fra representanten Ine Eriksen Søreide, deretter representanten Kari Storstrand. Unnskyld, neste skulle da være representanten Siv Jensen. Men først er det Eriksen Søreide, vær så god. Takk for det, president. I medieskyggen av de tragiske hendelsene i Japan så har jo Gaddafi nå kunnet rykke stadig nærmere Benghazi, og det er antageligvis snakk om dager eller kanskje så lite som timer før opprørerne i Benghazi også får smake sin egen leders medisin. President, den arabiske liga har sagt ja til et flyforbud. Det er egentlig et uvanlig eksempel.
på hvordan arabiske naboland tar en lederrolle og en konstruktiv lederrolle, og det ville være ille dersom verdenssamfunnet nå ikke svarte på den anmodningen på en konstruktiv måte. Det ville også være et katastrofalt signal til andre nåværende og potensielle despoter i regionen, dersom man ser at det er mulig å klamre seg til makten ved å bombe sin egen befolkning. Og dersom andre tiltak skal vurderes, så er jo spørsmålet, hvilke andre konkrete tiltak kan man vurdere for å beskytte sivilbefolkningen i Libya mot sin egen diktator, dersom den norske regjeringen eller FNs sikkerhetsråd ikke går inn for et flyforbud? Utenriksminister Støre. President, denne analysen mener jeg farlig for den analyse vi her hører. For det den sier er at man går inn for en flyforbundszone for å stoppe Gaddafi og fjerne ham fra makten. Om da zonen ikke lykkes, så må man ta et nytt skritt. Man må inn på bakken, militært gå inn i en situasjon for å fjerne regimen, nedkjempe det. Det vil jeg advare mot under de rådende omstendigheter. Det har vi erfaringer fra at tanken på at Vesten, hvis det er det som skal skje, og ikke naboland, skal inn i en militær borgerkrig i Libya for å fjerne et regime, det kan bringe en situasjon som blir langt, langt verre. Og hvis målet er å beskytte de sivile, så er jeg ikke sikker på at det er det det kommer til å bidra til. Den resolusjonen som nå forberedes i New York, og som det forhandles om, der er en flyforbudszone et av elementene, men omstendighetene må være riktige. Det er ytterligere knallharde økonomiske sanksjoner, reiseforbud, våpenembargo, blokkering av midler, blokkering av den økonomiske samkvemmet mellom Libya og verden utenfor. Jeg tror fortsatt det er veldig viktige tiltak, for selv etter det som nå pågår militært, så må vi gi valg til de som er rundt Gaddafi, at det er tryggere å være mot han enn å være med han, og den veien må vi fortsette å gå. Og da neste tilleggsspørsmål fra representanten Siv Jensen, deretter representanten Dagfinn Høybråten. Jensen, vær så god. Ja, takk, president. Det finnes jo andre eksempler i moderne historie på at verdenssamfunnet har sittet regelrett og sett på nedslakting av uskyldige sivile, fordi man ikke har klart å komme frem til klare standpunkt i internasjonale organer som FN. Der har FN ingen plettfri historie, og det ville være skrekkelig etter min oppfatning hvis vi også i forhold til Libyas befolkning ble sittende stille, fordi man var mer opptatt av å finne semantiske formuleringer enn å handle, endte opp i en situasjon hvor befolkningen regelrett blir slaktet ned på grunn av mangel på vilje til handling. Det synes jeg er mer urovekkende enn de advarslene som utenriksministeren nå tar til ord for. Og det er altså sånn at hvis demokratiske krefter i Libya eller andre land som i dag er styrt av despoter skal ha noe håp om å nå frem, så må de i hvert fall oppleve et verdenssamfunn som klart og tydelig stiller opp for dem i den kampen de kjemper i sine regimer som både er lukkede og svært krevende. Gjør vi ikke det nå, så kan vi altså risikere at disse demokratiske prosessene stopper helt opp av frykt for mangel på hjelp fra demokratiske land. Utenriksminister Støre. Utenriksminister Støre. Ja, jeg har ikke oppfattet et spørsmål, president. Men jeg kan kommentere analysen til representanten Jensen. Ja, det er helt frivillig om utenriksministeren ønsker å svare. Ja, men det var jeg ventet på at det kom et spørsmål, men jeg fikk ikke det. Ingen annen tar, president, men han trenger ikke å svare. Jeg skal få lov til å kommentere. Støtte til de demokratiske kreftene i Libya, det er også en komplisert situasjon å vite hvilke krefter som står mot hverandre. Deler av denne opposisjonen ledes nå av den mannen som var justisministeren til Gaddafi til inntil 5-6 uker siden. Så igjen så er det et bilde av et land vi vet veldig lite om, og det går inn militært, som jeg forstår ligger i representanten Jensens analyse, at vi bør gå inn militært uten FN-mandat for å berge demokratiet. Oppskriften for det er det lite støtte til i det internasjonale samfunnet fra alle parter. Vi må også ha en felles analyse i FNs sikkerhetsråd som setter knallharde krav til Libya. Ikke utelukker en flyforbudszone, men jeg vil altså advare mot at vi tror det finnes en enkelt militær løsning på dette for å beskytte det som måtte være demokratiske krefter i Libya. Nå er neste tilleggsspørsmål for representanten Dagfinn Høybråten, deretter representanten Trine Skei Grande. Høybråten, vær så god. Ærede president, for noen få måneder siden besøkte jeg Rwanda. Det er et land hvor det internasjonale samfunnet ikke står veldig høyt i kurs. Og en av grunnene er at det internasjonale samfunnet ikke var i stand til å samle seg om en handling for å forhindre folkemordet i 1994. Det som skjer i Libya er mer enn en borgerkrig. Det er en
diktators desperate kamp mot sitt eget folk med maktmidler som fortjener betegnelsen overgrep. Og jeg spør ikke om utenriksministerens analyser. Det er tydelig at en flyforbudssone sannsynligvis er dødfødt, fordi det ikke er mulig å få et internasjonalt mandat for en slik handling. Hvilke tiltak kan det internasjonale samfunnet sette inn som det er mulig å få satt inn før det er for sent? Det tror jeg veldig mange spør om. Utenriksminister Støre. Ja, president, det er også gode spørsmål. Jeg har da forsøkt å forklare at jeg ikke sikker på at en flyforbudssone vil hindre det man er opptatt av å hindre, og sikre det man er opptatt av å sikre, nemlig beskyttelse av sivile. Da mener jeg vi må fortsette på den veien som jeg fortsatt mener ikke er nytteløs. Det er å dra til med alle de sanksjonene og virkemidler man har overfor Libya fra landene i regionen og fra det internasjonale samfunn. Det som skjedde i den første sikkerhetsrådsresolusjonen, det var en ganske kraftig markering som ikke har sett FN tidligere, enstemmig, internasjonal straffedomstolen, øremerking av sanksjoner mot enkeltpersoner. Det kan tas ytterligere slike tiltak som gjør at det som skjer på bakken militært ikke blir det siste kapitlet i utviklingen i Libya. Og så vil jeg også igjen understreke igjen at i denne situasjonen er det helt avgjørende konsekvensen av i Libyas nabolands beslutninger. Den arabiske liga har tatt et veldig viktig skritt på den veien, men det må også avklares konsekvensene de sier. De er ja til flyforbudssone, nei til militær intervensjon. Det henger ikke nødvendigvis sammen, men de må fortsette sine diskusjoner, og de må gjøre det i samarbeid med FN, med NATO og med EU, og de diskusjonene pågår egentlig nå hver dag for å finne passende tiltak. Våpenembargo er et av dem, oljeembargo et annet. Da er neste tilleggsspørsmål fra representant Trine Skei Grande. Skei Grande, vær så god. President, jeg vil aldri under noen omstendighet stille spørsmål ved statsrådens evne til analyse, evne til å drøfte, evne til å komme med argumenter for og imot. Det er statsråden god til. Men det å være utenriksminister, det betyr også å ha noen sterke meninger og kjempe for noe, og kjempe for noen verdier, og kjempe for noe man ønsker å gjennomføre. Når man virkelig går ut i verden og sier at de norske verdiene, de demokratiske verdiene, det vi bygger samfunnet våre på, er vi faktisk villige til å kjempe for. Vi er villige til å kjempe for å gi det til andre mennesker rundt omkring i verden også. Og da er spørsmålet mitt, er det sånn at vi har en utenriksminister som bare analyserer, som bare drøfter, og som bare vurderer de ulike tingene, men som ikke er villig til å virkelig sette krav. Vær at Norge skal være en pådriver i NATO, vær at Norge skal være en pådriver i FN for å få til aktive grep, for å få gjort noen ting når vi ser at demokratiske krefter ber på sine knær for å få det til. Det er faktisk sånn at de folkene som kjemper for demokrati der, ber om at vi skal gjøre noen ting. Utenriksminister Støre. President, de ber om flere ting. Jeg mener ikke at det nødvendigvis er veldig handlekraftig og edelt og for demokratiet å si at det vi da svarer på er en vestlig militær intervensjon i Libya, hvis det er det representanten Skei Grande er for. Jeg har reist til Egypt, møtt opposisjonen for å snakke om hvordan kan vi støtte de demokratiske kreftene som nå har turt å stå opp og tatt makten. Eller makten har de i og for seg ikke tatt, de har fjernet en makt og de prøver å påvirke at det kommer en ny. Norge er tydelig til stede i alle de fora hvor disse spørsmålene er oppe, direkte overfor grupperingene og i internasjonale sammenhenger. Men jeg må jo tolke spørsmålet til Skei Grande dit hen, at måten vi kan da støtte Libya i dette øyeblikket på, det er gjennom en militær intervensjon, og at jeg ikke umiddelbart går inn for det, blir da på en måte avfedd ved at jeg driver med analyse. Jeg tror det er viktig å ha en slik analyse, fordi at enkle svar på dette har tidligere vist seg å føre til ganske katastrofale tilstander. Irak er et slikt eksempel, og jeg mener at både Vesten og verdenssamfunnet bør tenke seg nøye om å bruke det som er FNs sikkerhetsråd og enighet der som utgangspunkt for de beslutninger man tar. Det er også en viktig verdi, president. Da går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Øyvind Håbrekke, og deretter stilles hovedspørsmål av representanten Trine Skei Grande. Håbrekke, vær så god. Ja, president. Spørsmålet går til fornyingsministeren. Det norske velferdssamfunnet startet med frivillige aktører og engasjerte mennesker som brydde seg. Lenge før NAV, lenge før Bufetat, så stilte Norske Kvinners Sanitetsforening, Frelsesarmeen, Blå Kors, kirkelige organisasjoner og andre frivillige aktører opp for de fattige, for utsatte unger, for syke, for helsestell og så videre. Siden kom staten og kommunene inn i bildet, og så har det offentlige
velferdstjenestene og de ideelle levd side om side. Under det rødgrønne styret så har vi nå kommet til en korsvei for det norske velferdssamfunnet. Fordi alle de ideelle aktørene som aktive innenfor disse områdene, de sier nå vi blir bort i løpet av få år hvis de rammevilkårene vi har i dag består. Senest i desember så sa flertallet i denne sal gjennom behandlingen av næringskomiteen av KrFs forslag om rammevilkår for ideelle aktører, så uttalte flertallet regjeringspartiene og KrF at man, citat, mener det haster med å få etablert mer langsiktige og forutsigbare rammevilkår for de ideelle virksomhetene. Spørsmålet til statsråden er, når kommer regjeringen tilbake til Stortinget med endret rammevilkår, sånn at vi kan ta vare på de ideelle aktørene og den norske velferdsmodellen før det for sent? Statsråd Rigmor Aasrud. Ja, president, jeg enig med representanten Håbrekke at frivillig sektor et viktig supplement til de tjenestene som vi har i det offentlige, og at mange frivillige organisasjoner gjennom tid har gått foran og bidratt til at det offentlige har kommet etter med gode tilbud for de som trenger bidrag fra det offentlige på forskjellige måter. Så det riktig at komiteen ba om at det skulle ses på rammebetingelser for frivillige organisasjoner. Det regjeringen jobber med for øyeblikket er å innhente god kunnskap om hvordan fakta faktisk i dag, for det statistikkgrunnlag som finnes mangelfullt. Det skiller altså ikke på hva som kommersielle aktører og frivillige private aktører. Så vi har et arbeid med å kunne definere og finne ut hvor stor andel som nå jobbes med fra det frivillige. Så har jeg også hatt en rekke møter med de frivillige organisasjonene for å få en noe klarere tilbakemelding fra dem om hvilke rammebetingelser som problematiske. Vi har hatt møter med mange av organisasjonene, blant annet de som organisert i HSH-systemet. Og jeg skal ha det siste møtet i en lang rekke møter nå på fredag med Frivillig Norge, som en stor aktør i den frivillige sektoren. Når vi da har fått gjennomgått og definert og analysert hva som problemstillingene, så skal vi komme tilbake på egnet måte til Stortinget med de svarene vi ser og hvilke eventuelle tiltak som kan settes i gang. Håbrekke, det oppfølging. Ja, president. Takk for svaret. I den såkalte ADECO-saken så har jo mange rødgrønne representanter gått veldig høyt på banen i debatten i kjølvannet av den saken. Blant annet så har landets statsminister uttalt til NRK det bedre å kjøpe helse- og omsorgstjenester av Kirkens Bymisjon enn internasjonale kommersielle aktører. Da jo paradokset at dagens rammevilkår gjør at det de kommersielle som klarer seg best, og de ideelle som legges ned. Jeg setter pris på at regjeringen i gang med å gå gjennom kunnskapsgrunnlaget. At det krevende, det for så vidt greit nok, men det vi allerede vet, og som vi ikke trenger å bruke lang tid på, det å fastslå at et tyvetals institusjoner allerede er lagt ned de siste årene, og at mange vil bli lagt ned i årene som kommer hvis ikke rammevilkårene endres. Og derfor har flertallet i denne sal sagt at det haster. Vil regjeringen komme tilbake i tide, og vil regjeringen komme tilbake allerede før sommeren med endret vilkår, slik at vi redder de institusjonene vi kan redde? Statsråd Aasrud. Ja, president. Jeg skulle ønske at det var flere av de rødgrønne politikere som var opptatt av ADECO-saken. Jeg synes vi i ADECO-saken har avdekket noe som flere burde ta avstand fra. Det å ha gode arbeidsbetingelser viktig for de rødgrønne politikere, og jeg skulle ønske at det ikke bare var vi som hadde fokus på det. Så har vi også sett i kjølvannet av ADECO-saken at det ikke bare ideelle institusjoner som legges ned. Jeg registrerer også at det private institusjoner som legges ned. Vi jobber med å gå gjennom betingelser. Vi går gjennom faktagrunnlaget, og jeg ønsker å ha god dialog og få til tiltak som i samsvar med det de frivillige og de ideelle organisasjonene også mener vil være nødvendig, og så får vi komme tilbake, president, til Stortinget på egnet måte når vi ferdige med vårt arbeid. Og det blir gitt anledning til tre tilleggsspørsmål. Det første tilleggsspørsmålet fra representanten Hans Olav Syversen, og deretter representanten Jon Jæger Gåsvatn. Syversen, vær så god.
Ja, president, jeg må ærlig talt si at jeg skulle ønske det hadde vært samme trykk på viljen til å få til noe for de frivillige organisasjonene som det har vært i fordømmelsen av ADECO. Da unnslår regjeringen og regjeringspartiene seg ikke med å bruke den saken til å hylle frivillig sektor. Men når man får konkret spørsmål i dag, så er svaret at man driver med kunnskapsinnhenting, man driver med analyser, og man har møter med de frivillige organisasjonene. Det er, president, ikke ett politisk signal om at man tenkte å foreta seg noe konkret som sørger for at dagens situasjon med massiv nedleggelse av institusjoner drevet av frivillige, at det skal slutte. Så jeg må spørre statsråden, har man politisk interesse av at den frivillige sektor fortsatt skal leve og kunne drive institusjoner i dette landet? Statsråd Aasrud. Ja, president. Regjeringen har intensjoner og har vilje til å bidra til at de frivillige organisasjonene har gode rammebetingelser. Men vi er også avhengig av at vi gjør det innenfor både det regelverket som vi har forpliktet til å følge i forhold til EØS-avtalens betingelser. Og da er det noen begrensninger som gjelder, men det er fullt mulig i dag å forbeholde anbud for ideell sektor, og det gjøres i enkelte sammenhenger. Men det er også sånn at det er mange private bedrifter som gjør et godt arbeid innenfor for helse- og omsorgssektoren, som vi er også avhengig til å ha et godt samarbeid med. Så jeg tror det er viktig at man finner balansen mellom de private bedriftene som leverer gode rehabiliteringstjenester, og de ideelle organisasjonene som også er gode aktører innenfor helse- og omsorgssektoren. Så jeg tror ikke det går an å si at det skal være et enten eller. Vi er nødt til å ta vare på begge deler i tida fremover. Da er neste tilleggsspørsmål fra representanten Jon Jæger Gåsvatten, og deretter siste tilleggsspørsmål fra representanten Bent Høie. Gåsvatten, vær så god. Takk, president. Velferdssamfunnet vårt det trenger ulike aktører. Det er både offentlige virksomheter, private ideelle og private kommersielle. Og som statsråden sier, så er grenseoppgangen mellom de ideelle og de kommersielle, den er ikke lett å se. Og det var også noe vi tok opp i et dokument 8-forslag som Fremskrittspartiet fremmet for en god tid tilbake, hvor vi også satte fokus på dette med at de ideelle organisasjonene stod i ferd med å kanskje forsvinne i løpet av 5 til 10 år. Et av våre forslag der gikk ut på det at man skulle sette ned et bredt sammensatt utvalg med alle disse aktørene for å kunne få fram hva det er som hindrer forutsigbarhet, og ikke minst ha fokus på kvalitet og kvalitetsutvikling. Det gikk de rødgrønne imot ut ifra en slags ideologisk overbevisning om at de private nærmest skulle feies av banen. Vi vet at det er lovbrudd i alle disse typene virksomheter, men kan statsråden tenke seg å ta initiativ til å få et slikt bredt utvalg som vi i sin tid ba om? Statsråd Aasrud. Ja, president, jeg registrerer her at man etterlyser tempo i saken, og da mener jeg å gå veien om å sette ned et bredt utvalg nå ikke er tingen. Vi har god kontakt med de forskjellige aktørene, og det er viktig for meg at vi har god kontakt og får definert hva som er problemstillingene fra de enkelte. Jeg har hatt en rekke møter med frivillige og ideelle organisasjoner, og der får vi noe forskjellige synspunkter på hva som er problemstillingene, og så vil det være vår oppgave å sammenfatte det i eventuelle endringer når den tid kommer. Da er neste og siste tilleggsspørsmål fra representanten Bent Høie. Høie, vær så god. President, det må være grenser for hva en statsråd tillater seg å si fra Stortingets talerstol, når han hevder at det er kun de rødgrønne som har vært opptatt av ADECO-saken. Jeg vil bare minne om at Oslo kommune, som styres av de borgerlige og av Høyre i spissen, umiddelbart sa opp avtalen med ADECO på bakgrunn av de bruddene som var på arbeidsmiljøloven, og det står i sterk kontrast til måten de rødgrønne regjeringen håndterer tusenvis av brudd på arbeidsmiljøbestemmelsen i offentlig sektor gjennom året. Men president, mitt spørsmål er knyttet til innstilling 294S fra Stortingets helse- og omsorgskomitee, der en enstemmig komité sier, citat, komiteen mener det i tillegg er behov for at det raskt nedsendes en arbeidsgruppe som vurderer særskilt vilkårene for de ideelle og non-profit-sittende institusjonene for å sikre og løse de akutte problemstillingene som institusjonene opplever, citat, slutt. Denne innstillingen ble avgitt 1. juni 2010. Statsråden er opptatt av tempo. Når ble utvalget nedsatt? Statsråd Aasrud.
Ja, president, når jeg kommenterte at jeg skulle ønske at flere var opptatt av Dekko-saken, så var det for representanten Håbrekke sa at det var en rekke rødgrønne politikere som hadde vært opptatt av det. Og da synes jeg det hadde vært greit om også flere fra andre partier hadde vært opptatt av det. Det var bakgrunnen for min kommentar. Ja, vi jobber med saken. Vi har som sagt ikke gått veien om å sette ned et utvalg. Vi jobber fra mitt departement med å kartlegge. Vi har hatt møter, og det er den måten vi har valgt å organisere det arbeidet på nå. Jeg tror det har vært en god måte for at vi skal komme tilbake ganske raskt med eventuelle endringer i stedet for å, som jeg svarte til forrige replikant, gå veien om et utvalg som skal ta og jobbe med saken. Da går vi til neste hovedspørsmål fra representanten Trine Scheigrande, og deretter stilles hovedspørsmål av representanten Gjermund Hagesæter. Scheigrande, vær så god. Ja, ikke uventet, president, har jeg et spørsmål til statsråd Halvorsen. Fordi at statsråd Halvorsen og meg har vært enige om at lærere er viktigst i norsk skole. For en stund tilbake så la Utdanningsforbundet fram en undersøkelse som viste at bare 12% av norske lærere mente at de skulle stå i jobben til de ble pensjonister. I går kom rapporten for følgegruppa for lærerutdanning, som etterlyst en femårig lærerutdanning og lurer på når vi kunne få den, og etterlyst også den utredningen som man har lovet. OECD har lagt frem sine råd til norsk skole. Et av dem av sine hovedråd er at vi burde ha hatt en femårig norsk lærerutdanning. Jeg har besøkt alt fra Universitetet i Tromsø til Høgskolen i Østfold. Der ser de at de er klar som et egg til å lage femårig lærerutdanning. De sitter bare og venter og klargjør systemene, for de mener at dette må komme. Så mitt spørsmål til statsråden er at hun har lovet oss en ungdomsskolemelding. I den meldingen håper jeg fortsatt at hun mener at læreren er viktigst for å få til en god skole. Så da er spørsmålet mitt om det der endelig kommer et forslag om en femårig norsk lærerutdanning. Statsråd Kristin Halvorsen. President, nei, det gjør det ikke. Det som er tema for ungdomsskolemeldingen, det er å få til en mer praktisk, relevant og motiverende ungdomsskole. Fordi vi ser at motivasjonen på ungdomsskoletrinnene er sterkt dalende og aldri lavere enn på 10. trinn. Men det er helt avgjørende at vi har gode lærere for å få det til. Det er det som er nøkkelen for å få til en variert og motiverende undervisning. Og så skal jeg komme nærmere tilbake til hva som er innholdet i det. Men det arbeidet som vi nå har i gang med ny grunnskolelærerutdanning, det er det følgegruppa nylig har avlagt rapport om. Og vi ønsker å ha en følgegruppe knyttet til dette for hele veien å bli sekundert på om vi lykkes i den todelingen nå av grunnskolelærerutdanningen som vi har innført. Og vi lykkes på mange områder, og vi må hele veien våke over at vi får til det vi skal, som både dreier seg om mer faglig fordypning på ungdomstrinnene, altså på de øverste trinnene, men også en lærerutdanning som forbereder kommende lærere bedre på praksis, som gir dem bedre utstyr og verktøy til å være ledere i klassen, og sånn sett sørge for et bedre læringsmiljø. Men president, jeg har ingen nye signaler å komme med når det gjelder femårig lærerutdanning. Det har vært diskutert i Stortinget tidligere. Det er startet ved Universitetet i Tromsø. Jeg vet at andre også gjerne skulle komme i gang med det. Men da har vi også noen problemstillinger i forhold til å utvide lengden på lærerutdanningen når det gjelder å rekruttere lærere og sørge for at vi får lærere ut i skolen. Ja, president. Kanskje det har vært lettere å rekruttere lærere med en femårig utdanning. Kanskje vi har fått flere lærere til å stå i jobben med en femårig utdanning. Kanskje vi har klart å gitt signaler om at læreren er viktigst med å starte en femårig utdanning. For det der synes at alle statsrådens sine virkemidler egentlig ikke handler om det at læreren er viktigst. Det handler om helt andre ting. At læreren er viktigst, det er bare en overskrift man bruker i politiske debatter. Og følgegruppa er veldig bra. Og det at vi fikk en todeling er også veldig bra. For
fordi at da begynner du å få lærere som kan fagene sine. Og lærere som kan fagene sine den viktigste innsatsfaktoren for å få til gode læringsmiljø og få til gode resultater for den enkelte elev. Mye viktigere enn de andre tingene som statsråden snakket om. Men når vi behandlet lærerutdanningen i 2008, så lova regjeringen at man skulle utrede en femårig lærerutdanning. At man skulle sette i gang arbeid, og at målet egentlig lå under i debatten, at vi skal nok ha en med å ha en femårig lærerutdanning. Så spørsmålet, skal regjeringen holde ord og utrede dette? Statsråd Halvorsen. President, det skal vi selvsagt, men akkurat nå har vi hendene fulle med noe som en suksesshistorie. Vi har altså fått opp rekrutteringen til lærerutdanningene med 30%. Det når vi har dokumentasjon på at omdømmet til læreryrket, både i befolkningen generelt og blant nye studenter, raskt oppadgående. Læreryrket har blitt mye mer interessant, mye mer attraktivt, og nå gjelder det å ha fokus på at lærerutdanningen utvikler seg sånn at de også innfrir de forventningene som studentene har. Så tar vi diskusjon om femårig lærerutdanning i neste runde. Det vi nå har fokus på, det de andre lærerutdanningene, altså ikke grunnskolelærerutdanningen som selvfølgelig har sitt løp, men vi har også mange andre lærerutdanninger for 8-13 som vi nå har fullt fokus på. Men her vi faktisk i gang med en jobb som har som viser veldig gode resultater så langt, og jeg er helt sikker på at representanten Trine Skei Grande gleder seg med oss i det, at læreryrket blir mer attraktivt. Og det blir gitt anledning til 4 tilleggsspørsmål. Det første tilleggsspørsmål fra representanten Borghild Tenden, og deretter representanten Tord Lien. Tenden, vær så god. Takk, president. Ja, jeg hører statsråden sier at vi får stadig nye lærere, og det veldig bra. Men det som like viktig, det at vi får læreren til å fortsette å være i skolen. Og representanten Skei Grande viste til den undersøkelsen som jeg håper statsråden har fått med seg. Det som lærerne oppgir, altså for å skulle være i skolen, så oppgir de en rekke tiltak. Det å være få tid til å være lærer etter tiltakene, men lønn er også viktig. Og så det sånn at vi skal ikke blande oss opp i lønns, det er parten av arbeidslivet men kompetanse, karrieremuligheter til lærere viktig. Hvordan kan, eller vil statsråden bidra til at lærerne fortsetter i skolen? En kompetansebasert lønningssystem kunne være klokt. Statsråd Halvorsen. President, jeg gjør oppmerksom på at regjeringen Bondevik overlot forhandlingsansvaret for lærere til kommunene. Så Venstre har vært med på å gi ansvaret til kommunene for 2 vesentlige områder som avgjørende for rekruttering og beholding av lærere, og det ene lønn, og det andre arbeidstid. Så på det området står Stortinget og regjeringen uten virkemidler. Det vi har virkemidler på, det lærerutdanningen, det alt vi kan gjøre for rekruttering, det det samarbeidet vi har med organisasjonene og partnerne nå om etter- og videreutdanning, som avgjørende viktig at vi lykkes til i. Og så det den jobben vi har i forhold til å få avbyråkratisert skolen, fordi vi har nylig behandlet tidsbrukutvalgets innstilling her i Stortinget, og det avgjørende viktig at vi oppmerksom på hvor mye tid ting tar som vi synes er gode ideer. Og så det som jeg også jobber med, nemlig en ressursnorm for skolen, fordi at når jeg ser hvor mange lærere det som går av med AFP og så videre, så vet jeg at de vil sette pris på å ha færre elever å følge opp. Neste tilleggsspørsmål for representanten Tord Lien, deretter representanten Elisabeth Aspaker. Lien, vær så god. President, det ikke så lett å forstå det her for en stakkars stortingsrepresentant. For på ene siden så skal man altså lovfeste høyere lærertetthet, og på den andre siden så mener man altså det at femårig lærerutdanning er til hinder for å få tilfredsstillende antall lærere i skolen. Men det altså sånn at vi vet veldig mye, vi har veldig mye ambisjoner for skolen, og felles for alle ambisjonene i skolen er at kvalitativt gode lærere er det som må til for å løse eller for å få til alle disse ambisjonene. Vi vet også det at å lære didaktikk og fag samtidig er en fordel, og
Vi vet at femårig lærerutdanning faktisk er en stor fordel i skolen. Og så har jeg forståelse for at man ikke kan si at man skal ha en ambisjon om å løse dette i morgen, men er det en ambisjon for regjeringen at dette kommer på plass på noe sikt, at alle lærerne i Norge i fremtiden får femårig lærerutdanning? Statsråd Halvorsen. President, det ville aldri falle meg inn å kalle representanten Tord Lien for en stakkars stortingsrepresentant. Til det har vi for mange interessante runder i Stortinget om det som er mest avgjørende for fremtiden vår, nemlig at vi lykkes med å ruste opp hele kunnskapsløpet, og ikke minst grunnskole og videregående opplæring. President, jeg har ikke noen nye signaler å komme med nå når det gjelder femårig lærerutdanning, men vi har et svært arbeid på gang for å få den nye grunnskolelærerutdanningen av en sånn kvalitet og innhold at de studentene som begynner der, og det er altså 30% flere enn før, møter en krevende, utfordrende og utviklende lærerutdanning, for det er helt sikkert å ha betydning både for hvor lenge de kommer til å bli i yrket sitt, og hvordan de kommer til å utføre jobben sin. Og så har vi dette omfattende opplegget for etter- og videreutdanning, og vi holder nå på også med de andre lærerutdanningene. Så får vi komme tilbake til i hvilket tempo vi kan gjennomføre femårig lærerutdanning. Da neste tilleggsspørsmål for representanten Elisabeth Aspaker, og deretter representanten Dagrun Eriksen. President, få vil bestride OECDs kompetanse på utdanningsområdet. Og når OECD er så tydelig på å i sine anbefalinger til Norge om å innføre strengere krav til lærerjobben og større faglig fordypning, så har jeg to spørsmål til statsråden. For det første, kompetansekrav til lærere har vært på høring. Er det nå sånn at man vil lytte til OECD og innføre kompetansekrav til alle lærere fra første klasse i norsk skole i lys av det OECD sier? Og for det andre, når statsråden ikke vil foreslå master, vil da regjeringen i stedet bidra til virkelig å få til etter- og videreutdanning som det måne? For i dag så står den satsingen på stedet hvil, til tross for at 7 av 10 lærere i norsk skole opplever et klart behov for faglig påfyll. Statsråd Halvorsen. President, for det første så synes jeg de anbefalingene som man har fått med seg fra OECD er veldig overforenklet. Vi har bedt OECD om å bistå oss med en egen forskergruppe knyttet til ungdomsskolemeldingen. Det er en spennende gruppe som vi diskuterer og får anbefalinger fra, men de endelige anbefalingene har ikke kommet. Men kjernen i det vi diskuterer, det er kvaliteten på lærerne, hvem vi rekrutterer, hvordan de skal utvikle seg videre, hva slags kompetanse de har. Nå har vi akkurat innført kompetansekrav til deler av lærerne i grunnskolen. Vi begynner der, fordi det er ganske krevende å få til en innfrielse av de formelle kompetansekravene som vi nå innfører. Og så når det gjelder etter- og videreutdanning, så har vi sammen med de partene som vi så langt har utarbeidet dette opplegget med, enige om endringer i måten dette nå gjennomføres, som gjør at det er mulig med mer desentralisert tilbud. Og så følger vi selvfølgelig opp. Ja, da er neste og siste tilleggsspørsmål fra representanten Dagrun Eriksen. Eriksen, vær så god. President, å diskutere lengden på en lærerutdanning gir oss ikke bedre lærere. Det må være innholdet i den lærerutdanningen som vil være viktig. Og der er KrF bekymret over den lærerutdanningen som vi nå har vedtatt gjennom Stortinget her, på at praksisdelen ikke ble mer utvidet i det eksisterende. Og det kritiske punktet for å gå tilbake til det første spørsmålet som ble stilt i denne saken, nemlig at vi ikke klarer å beholde lærere eller at de velger læreryrket. Det kritiske punktet, det er det første året i læreryrket. Og hva må til for at vi skal klare å få de til å fortsette i skolen, og til å synes at dette er den jobben de har utdannet seg til, og at de har lyst til å fortsette? KrF har et forslag om en obligatorisk mentorordning. Regjeringen har i stedet valgt å innføre en frivillig mentorordning som ikke gir noen forpliktelser, eller et system og en struktur som lærerne får en god hjelp av. Vil statsråden på bakgrunn av de tallene på, og behovet for å få folk til å stå i læreryrket nå vurdere å sette dette inn i en obligatorisk setting? Statsråd Halvorsen. President, vi har bedt om oversikt fra kommunene i forhold til hvor mange det er som har en veiledningsordning eller mentorordning på plass, og mange som har planer om å innføre det.
Og det gir et ganske optimistisk bilde. Dette er noe som kommunene er opptatt av. I veldig mange kommuner har de fått det til. Men vi følger nøye med på dette, fordi at det sier ikke så mye om hva slags kvalitet det er på det tilbudet om veiledning som er. Så det er egentlig to spor vi må følge her. Det ene er vi sikre på at alle får? Det andre er, hva slags tilbud skal de få? Jeg er helt enig med representanten Dagrun Eriksen i at her det gjelder å ha en god lærerutdanning, men også en god oppfølging, særlig i de første årene, fordi det er da man virkelig får bryna seg og ser om man lykkes og har det verktøyet man trenger. Og en sånn sammenheng er en veiledningsordning veldig viktig. Da går vi videre til neste hovedspørsmål fra representanten Gjermund Hagesæter, og det ser ut til å bli dagens siste hovedspørsmål. Hagesæter, vær så god. Ærede president, til fornyingsminister. Norge er som kjent et høykostland. Vi har høye lønninger i Norge, vi har høye skatter og avgifter i Norge, og vi har også høye transportkostnader i Norge. Og det gjør det dyrt å produsere varer og tjenester i dette landet. Og da er det selvfølgelig særdeles viktig at vi er effektive, at vi er innovative, og at vi hele tiden fornyer oss. Dessverre så er det slik at siden det rødgrønne regimet overtok i 2005, så har det skjedd lite eller ingenting når det gjelder fornying fra regjeringens side. Det er synd, og det er trist, og det er også bekymringsfullt. Fordi at samtidig som vi står på stedet hvil i Norge, så gjør de fleste andre land veldig mye når det gjelder fornying. Det gjelder både i Europa, og det gjelder også i andre verdensdeler. Selv det kommunistiske regimet på Kuba gjør vesentlig mer enn den rødgrønne regjeringen i Norge gjør når det gjelder fornying. Nylig så kunngjorde president Raúl Castro et fornyingsprogram av offentlig sektor som medfører at hele 500 000 tilsatte i offentlig forvaltning gradvis skal fristilles til fordel for privat sektor. Det vil selvfølgelig bety reduserte offentlige utgifter og økte inntekter. Det vil for staten Kuba styrke økonomien og gjøre at Kuba vil være bedre rustet for fremtiden. Og da er mitt spørsmål til statsråden. Er fornyingsministeren komfortabel med at det kommunistiske regimet på Kuba er mer opptatt av fornying enn det rødgrønne regimet i Norge er? Statsråd Rigmor Aasrud. Ja, president, jeg synes det ble en litt rar sammenligning, men jeg kan forsikre representanten Hagesæter om at vi driver et aktivt fornyingsarbeid i Norge. Mye har skjedd de siste 5 årene, og blant de siste tingene som er levert fra regjeringen på det området er jo at vi har opprettet og endret revisjonsplikten for mange småbedrifter. Det er en stor betydning for veldig mange småbedrifter som får lette sine byrder. Så skjer det heldigvis et ganske omfattende arbeid i forvaltningen, der vi gjør endringer i måten vi driver forvaltningen på. Vi kan tenke tilbake på eksempler som har pågått en styr, som er det skatteetaten har gjort på selvangivelse, det lånekassa har gjort. Men heldigvis så skjer det nå mange andre elektroniske forsøk som gjør at vi kommer til å ha en forvaltning som vil drives mer effektivt i fremtiden. Blant annet så har jo det at vi nå har elektronisk visumsøknader på utenriksstasjoner gjort at vi sparer ressurser på de 130 000 visumsøknader som hvert år har vært levert inn der. Og sånn kan du gå gjennom område for område. Men så er jeg enig at vi fortsatt må holde trykket oppe på fornyingsarbeid. Og jeg er særlig nå opptatt av at vi får gjort et grep i forhold til kommunesektoren. Det er 430 norske kommuner som i for stor grad gjør ting på egen hånd. Jeg har satt i gang et arbeid sammen med KRD og KS for å gå gjennom det som vi gjør på kommunesektoren. Og KS har jo nå fattet et vedtak der de også ønsker mer sentral tilnærming til hvordan vi gjør endringer innenfor kommunesektoren når det gjelder å ta i bruk IKT-løsninger i forhold til kommunene. Og det er et arbeid jeg vil følge opp svært nøye, for jeg tror det er veldig mye å hente. Jeg fikk en rapport forrige fredag som sier noe om at det er mye penger å spare også.
også på det området. Hagesæter til oppfølging. Ja, ærede president, jeg registrerer det at det er sett i gang mye arbeid, men jeg synes ikke det at vi ser så veldig mye resultat av det arbeidet. Når det gjelder revisjonsplikten, så er det et positivt tiltak som Fremskrittspartiet har ivret for i mange år. Men også her så kom vi jo diltandes etter de andre nordiske landene, og mener vi var alt for sent ut. Når det gjelder elektronisk fornying, IKT, så skjer det jo heldigvis noe. Det skulle jo bare mangle, men heller ikke her er vi spesielt offensive. Og jeg kunne jo da tenkt meg å visst litt mer om dette arbeidet, hvor tid vi da kan få resultat av dette arbeidet som man da har holdt på med nå, altså den rødgrønne regjeringen overtok i 2005. Man har hatt lang tid på seg både til å sette i gang arbeid og få arbeid gjennomført. Og da er spørsmålet hvor tid kan vi forvente å få resultat av dette arbeidet som man holder på med. Statsråd Aase. Ja, president. Resultatet kommer løpende. Elektronisk frikort har vi en prøveordning på nå i to kommuner. Det vil bli innført når prøveperioden er over. Det at vi nå har fått alle refusjoner til helseutgifter og egenandeler, som gjør at vi får egenandelskort rett i posten, det er innført. Det fungerer. NAV har lansert en tjeneste der du får pensjonssøknadene dine behandlet over nett. Ordningen med å kunne anmelde tyverier på nett er gjennomført. Vi innkaller folk på sesjon til militær gjennom nettet. Vi innfører nå fra 1. juli i år en ordning der alle fakturer som skal innta staten skal skje elektronisk. Og sånn kan du ramse opp forskjellige tiltak som settes i verk løpende. Jeg tror det er viktig at vi har en løpende tilnærming til dere, der vi går gjennom sektor for sektor og får på plass nye elektroniske løsninger. Det kommer mange, og det vil komme flere i fremtiden. Da blir det åpnet for adgang til tilleggsspørsmål. Det første tilleggsspørsmålet for representanten Åge Starheim, deretter representanten Michael Tetzschner. Starheim, vær så god. President, for en tid tilbake siden så sa tidligere stortingsrepresentant Sponheim hver sin nordmann, hver sin høne. Nå kan snart bøndene si noenlunde det samme, hver sin bonde, hver sin byråkrat. Antall bønder har gått dramatisk ned de siste årene, og selv under den rødgrønne regjeringen, uten at man kan si at det samme skjedde i Landbruksdepartementet. Og det er etter mitt skjønn helt nødvendig at man får gjort noe med byråkratiet i staten. Og mitt spørsmål til statsråden er derfor, har statsråden konkrete planer om å redusere, modernisere og effektivisere staten sitt byråkrati? Statsråd Aase. Ja, president, vi har konkrete planer om å redusere byråkrati på den måten at vi ønsker å ta i bruk, som jeg sa i mitt forrige svar, mange nye digitale tjenester. Det gjør at vi kan frigjøre arbeidskraft til andre oppgaver som er viktige for brukere våre. Når vi klarer å halvere antall som jobber med helserefusjoner i direktoratet, så betyr det at vi kan frigjøre folk til å jobbe med arbeidsoppgaver som NAV tidligere ikke hadde mennesker til. Sånt må vi gå gjennom område for område og se om vi klarer å ta ut effektiviseringsgevinster. Når det gjelder landbruksdepartementet, så er det så viktig å huske, president, en av de få departementene som har faktisk nedgang i sine driftsutgifter, og det tyder jo på at man har gjort en god jobb med også å endre arbeidsformene i det departementet. Så ja, det er planer om å gjøre mange fornyingstiltak på de forskjellige departementsområdene. Det betyr at vi frigjør arbeidskraft der det er viktig å ha arbeidskraft da, i fremtiden. Og da er siste tilleggsspørsmål fra representanten Michael Tetzschner. Vær så god. President, det er vanlig å henvise til IKT-verktøy når man snakker om effektivisering i staten. Jeg måtte dessverre anmelde et sykkeltyveri og fikk da en helt automatisk henleggelse uten at det hadde vært noe menneske imellom. Og da jeg så ringte politistasjonen for å høre hvordan dette kunne ha seg, så sa de at formodentlig skulle jeg bare ha en bekreftelse overfor mitt forsikringsselskap, slik at det ble ikke gjennomført noe egentlig etterforskning, men det hadde jeg kanskje heller ikke ventet. Mitt spørsmål er jo mer konkret at fornyingsdepartementet la ut
på sin hjemmeside en oppfordring om at man kunne komme til departementet med ideer til hvordan man kunne drive staten enklere, og det gjorde man 28. november. Det tre måneder siden nå, og jeg lurte på om man hadde fått ideer fra allmennheten, siden man da tydeligvis har sluppet opp for gode ideer selv. Statsråd Aasrud. Ja, vi har fått gode ideer fra allmennheten, og jeg synes det bør være at vi hører på de som brukere våre, må være noe av det som viktig. Og jeg synes det at vi bruker etter staten, lar brukere stå i sentrum, og brukere også kan peke på der det behov for endringer, det mener jeg et nødvendig tiltak for at vi skal kunne drive forvaltningen våre så effektivt som mulig i tida fremover. Men så det også sånn at vi jobber med en rekke andre områder som jeg har vært inne på her sånn, og du kunne dra opp mange flere eksempler på hvordan vi jobber nå for å kunne ta i bruk særlig IKT-løsninger for å drive forvaltningen vår mer effektivt. Men president, jeg mener det en god ting å høre på brukere også i hvordan vi skal forenkle og drive forvaltningen vår mer i tida fremover, og vi har fått mange gode ideer som vi skal ta vare på og jobbe med videre. Dermed tida for den muntlige spørretimen omme, og før vi går da til den ordinære spørretimen, så kan presidenten tenke seg i anledning til at det fremmes representantforslag. Og representanten Jan Tore Sanner fysisk til sted, og vi fremsetter et representantforslag. Sanner, vær så god. President, jeg takker for smidighet og ikke minst mulighet til å tenke gjennom saken en gang til, og jeg kommer frem til at det et meget godt forslag, som jeg vil legge frem på vegne av stortingsrepresentantene Sonja Sjøli og Bent Høie og meg selv, som handler om momskompensasjon for borettslag som en del av det kommunale helse- og omsorgstilbudet. Takk, og representanten Sonja Rine Sjøli ønsker å fremsette et representantforslag. Sjøli, vær så god. President, på vegne av representantene Linda Hofstad Helleland, Svein Harberg, Olemic Thommessen og meg selv vil jeg fremme et forslag om en styrket kontakt med hjemmet og mer tid til barna gjennom bruk av digitale hjelpemidler i barnehagen. Takk, og forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Det blir noen endringer i den oppsatte spørsmålslista under sak 2, ordinær spørretime. Og presidenten viser i den sammenheng til en oversikt som omtrykker på representantens plass her i salen, og foreslåtte endringer i den ordinære spørretimen foreslås godkjent, og det anses vedtatt. Og etter det så første spørsmål fra representanten Borghild Tenden til samferdselsministeren. Tenden, vær så god. President, jeg har følgende spørsmål. Det at 1 milliard kroner til samferdselsformål står ubrukt har provosert mange. Fagetatenes underlagsrapport til ny nasjonal transportplan viser at miljøutfordringene og økt tilflykting til de store byene våre gjør at staten må bidra mer til utbygging av kollektivtrafikken. Samtlige partier bruker nå stadig mer penger på samferdsel, men det som like viktig hvor klokt disse pengene brukes. I Aftenposten onsdag 9. mars går det frem at jernbanedirektøren ønsker en mer helhetlig utbygging og økt konkurranse. Statsråden enig i dette? Statsråd Magnhild Meltveit Kleppa. President. Det har vært rekke presseoppslag om at løyvingene for 2010 til samferdselsformål ikke ble brukt opp. Jeg kan forsikre representanten om at prosjekter blir gjennomførte og pengene brukt. I forhold til samlet disponible midler på om lag 9,6 milliarder kroner på Jernbaneverket sitt budsjett for 2010, var det et mindre forbruk på netto 396 millioner kroner. I 2010 var det på investeringsbudsjettet et netto mindre forbruk på om lag 645 millioner kroner. Om lag 230 millioner av disse skulle statifieringsstillingen av noen prosjekt viste seg å være billigere enn det som ble budsjettert med for 2010. Resten, om lag 415 millioner kroner, skulle forsinket fremdrift på i gang sette investeringsprosjekt. Særlig skulle dette at Jernbaneverket manglet
fremdeles signalfolk. Beløpet på 415 millioner kroner vil etter vanlig prosedyre bli overført til 2011 til bruk for de prioriterte prosjektene. Innsparinger som følger av reduserte kostnader er brukt til drift og vedlikehold som en ekstra innsats for å bedre driftsstabiliteten i togtrafikken. Slik kunne vi unngå de samme vinterproblemene som i 2009-2010. Vinteren i år har værmessig vært mye lik fjorårets vinter. Driftsproblemer i togtrafikken har likevel på langt nær vært så store. Jeg vil på denne bakgrunnen hevde at omdisponeringen langt på vei har vært vellykket. Disponible løyvinger til samferdsel skal brukes på en klok måte. Det er dette som er meningen med nasjonal transportplan, som skal gi en helhetlig prioritering av ressursbruken på tvers av de ymse transportmidlene, og dermed samtidig få fram hvordan midlene skal prioriteres internt i den enkelte sektoren over en tiårsperiode. I forbindelse med ny nasjonal transportplan vil det blant annet være viktig å vurdere utbyggingsstrategien av det norske jernbanenettet, slik jernbanedirektøren tar til ordet for i sitt intervju med Aftenposten. Det gjelder blant annet større sammenhengende utbyggingsparseller av dobbeltspor på intercity-strekningene, og hvordan utbyggingen eventuelt skal organiseres og finansieres. Det foregår som grunnlag for arbeidet med en ny nasjonal transportplan en rekke utredninger i regi av Jernbaneverket som Samferdselsdepartementet har tatt initiativ til. En konsekvensutgreiing av en mer sammenhengende dobbeltspor, utbygging på intercity-strekningene på Østlandet, og en større utgreiing om bygging av høgfasttog mellom de største byene i Sør-Norge, er to av flere dømme. Jeg er opptatt av at Jernbaneverket drives i virksomhet mest mulig effektivt, hvis jernbanedirektøren mener at dette kan skje gjennom øget konkurranse om jernbaneprosjekt, og dette blant annet ikke er negativ for sikkerhet innenfor jernbanen, så tar jeg det med meg i det videre arbeidet. Representanten til oppfølging. Ja, jeg takker statsråden for svaret. Jeg vil komme litt tilbake til det, for jeg synes ikke han svarte helt på det jeg spurte om. Men først så vil jeg, så det er mange gode formål innenfor samfunnssektoren å bruke penger på. Mandag i forrige uke så hadde jeg en glede å kjøre bybanen i Bergen i rushtiden. Og jeg kunne med egne øyne se hvilken suksess dette var. Jeg håper statsråden også har kjørt denne banen. Venstre var i regjeringen sterk pådriver for bybanen. Og nå har de store planer i Bergen for utvidelse mot Flesland, deretter mot Åsane, som vil innbefatte Norges Handelshøyskole, og senere til Fyllingsdalen via Haukeland sykehus. Det er imidlertid svært dyrt med baneløsninger, noe statsråden helt sikkert er klar over. Er bybaneutbygging noe statsråden vil prioritere, og hvis ikke, har statsråden noen tanker om hvordan finansieringsspørsmålet kan løses slik at viktige bybaneutbygginger kan realiseres? Statsråd Kleppa. President, det kunne være interessant å lufte dette med bybane i en noe større sammenheng enn som en del av mindreforbruket i 2010. Men la meg, president, understreke at i Soria Moria 2 så står det at det er regjeringen sitt ansvar å sørge for at fylkeskommunene har de midlene som trengs også for å sikre et godt kollektivtilbud herunder, og midler til bybane der det er aktuelt. Det er en problemstilling som må løftes mer frem i forbindelse med arbeidet med ny nasjonal transportplan. Det er jo snakk om svære midler dette, så det må, som representanten er inne på, foregå en nøyere drøfting av prioriteringer enn vi har hatt anledning til så langt. Representanten Tenning. Ja, takk statsråden for svaret. Jeg er fullstendig klar over at det er fylkeskommunen som har ansvar. Men det kommer jo nå mange positive signaler, både fra veidirektøren Terje Mo Gustavsen. Han sier at befolkningsveksten og høyere inntekter vil føre til økt trafikk, først og fremst i storbyområdene, og at kollektivsatsingen derfor er nødvendig.
Jernbanedirektøren ønsker mer helhet utbygging, som jeg nevnte i mitt første spørsmål. Ønsker også økt konkurranse. Og hvis jeg, Aftenposten har sitert samferdselsministeren rett 10. mars, så støtter hun opp om dette, som sagt i Aftenposten. Kan samferdselsministeren si litt mer om hva hun tenker om fremtidige finansieringer og økt konkurranse? Litt mer konkret. Statsråd Kleppa. President, som et grunnlag for arbeidet med ny nasjonal transportplan, så har også Samferdselsdepartementet bestilt en egen utredning som går på begrepet kost-nytte, hvordan vi bruker dette i dag, og om det er alternative måter å bruke selve begrepet på. Vi har også bestilt en utredning som går på erfaringer med ulike finansieringsformer fra andre land. Så vil jeg si når det gjelder jernbanen, at jernbanedirektøren tenker nå spennende tanker som vi vil få anledning til å drøfte nærmere i forbindelse med ny nasjonal transportplan. Det er viktig å også videreutvikle de kontraktstrategiene som de har i dag, og utvikle en bærekraftig leverandørmarked. Og så vil jeg svare klart ja på at jeg mener staten må bidra i større grad enn i dag med tilskudd til bybaner. Neste spørrer Harald T. Nesvik, og spørsmålet vil bli besvart av samferdselsminister. Nesvik, vær så god. Takk for det, president. Det fremkommer spørsmål om hvorvidt det er mulig å få til en mer samordnet og langsiktig fremleggelse av rutetilbudet i Norge, slik at turoperatører som er helt avhengige av å kunne planlegge en lengre horisont, vet hvilke ruter som går, og ikke minst når. For en nasjon som Norge med mange fergestrekninger, hurtigbåter og ikke minst mange gode opplevelser ute i distriktet, så må vi kunne samordne og planlegge innen samferdselssektoren bedre enn i dag. Vil statsråden ta et slikt initiativ vedrørende ruteplanlegging? President, jeg har forståing for at reiselivsnæringen ønsker langsiktig ruteplanlegging. Turister er en viktig del av kollektivtrafikantene mange steder. Dette må en ta hensyn til i ruteplanleggingen. Samtidig må kollektivtrafikken innrettes slik at den kan håndtere alle reisende på en god måte, uavhengig av hvem de reisende er. Langsiktig ruteplanlegging betyr låsing av ruteplaner over flere år. Dette fører til en treghet som kan hindre naturlig markedstilpasning og tilbudsutvikling i de fastsette ruteperiodene. Dersom en ruteplan skal gjelde i ett år, skal ligge føre ett år før han trer i kraft. Betyr det at ruteplanen er låst for minst to år, ett år i forkant, pluss det året han skal gjelde. Det vil neppe oppleves som fleksibelt, hverken for lokale styresmakter, lokale brukere, sentrale styresmakter eller operatører. Reiselivet sine behov må derfor vurderes opp imot behovet til andre næringer, og hva som vil være best for samtlige reisende og de som ikke er turister. For kommersielle ruter, fly, ekspressbusser og ferieruter til utlandet, ligger det i driftskonseptet at en må tilpasse seg markedet. Det både kan og vil være nødvendig for operatørene at disse rutene å kunne endre rutene i tråd med endringer i markedet, uten å måtte vente i flere år for å få anledning til å gjennomføre endringene. Ruter tilrettelagt gjennom offentlig kjøp må også tilpasse seg ruteendringer i den kommersielle markedet. Dette gjør det krevende å pålegge alle operatører i bransjen å komme med nye ruteplaner på en felles dato. Jeg er ikke enig i at ruteplanleggingen i samferdselssektoren ikke er god i dag. Fylkeskommunene, som er ansvarlige for den lokale rutetrafikken i hvert fylke, samordner alle sine ruter og tilpasser dem til det lokale behovet. Representanten Nesvik nevner ferger og hurtigbåter spesielt. Erfaringen er at ruteendringene i fergesektoren er få og små. De fleste skyldes endringer i rutene til annen kollektivtrafikk. I et lengre perspektiv har trenden i fergesektoren vært flere avganger som en del av et bedre tilbud. La meg allikevel peke på at ruteplanlegging og samordning kan og bør bli bedre. Jeg vil vurdere om det skal stilles krav til at ruteplanen skal fastsettes og kunngjøres tidligere i forhold til det som blir praktisert i dag. Jeg vil se dette i sammenheng med departementets pågående arbeid med prosjektet Nasjonal Reiseplanlegger.
Prosjektet har så langt omfattet utgreiing og forankring av en organisasjon for etablering av en nasjonal konkurransenøytral reiseplanlegger for kollektivtransport. Fylkeskommunene, transportetatene og kollektivtransporttilbyderne deltar i arbeidet med etablering og drift av reiseplanleggeren som et spleiselag og et samarbeidsprosjekt. Det konsensus om at det skal etableres et nasjonalt datagrundlag basert på dagens regionale reiseplanleggere. Det blir lagt opp til å etablere denne planleggeren i 2012. Representanten Nesvik vil oppfølge. Takk for det, president. Statsråden var den 10. februar i år til stede hos NHO og fikk seg fremlagt reiselivets samferdselsløft, der statsråden selv hadde ordet og innledning i den saken, og jeg selv var til stede og hørte statsråden. Der sa statsråden selv at hun nettopp ville se på det som hadde med disse rutefastsettelsene å gjøre, og det er jo i den forbindelse at jeg stiller spørsmålet, hva er gjort, og om man vil gjøre noe. Nå hører man at man vil se på det i forbindelse med den nasjonale ruteplanleggeren. La jeg få utfordre statsråden bare på ett punkt. Fordi at man sier at man skal utvikle en digital nasjonal reiseplanlegger, og den skal gjøres gjeldende fra 2012. Når vil man se utkastet til en slik ruteplanlegger, og vil man da sørge for at dette er en nasjonal, det vil si at det ikke er avhengig av fylkesgrenser, som dagens ruteplanlegger er avhengig av? Statsråd Kleppa. President, jeg kan ikke her nå gå i detaljer om fremdriften, altså når et utkast vil være klart. Det som jeg kan si, det er at det er utålmodighet i forhold til å få dette på plass. Som jeg allerede har sagt, på den ene siden så er det visse hinder her, både i forhold til tid og i forhold til endringer i markedet, som gjør seg gjeldende når det gjelder endret rutetider og samordning av rutetider. Samtidig så er det helt åpenbart at her er et behov for en bedre samordning enn i dag. Det er utålmodighet i forhold til å få denne reiseplanleggeren på plass, og skal han være nasjonal, så må han gå på tvers av fylkesgrensene. Takk for det, president. Men det er jo klart at vi som skal gjøres gjeldende fra 2012, da må vi forholde oss til først i første 2012, hvis han skal gjelde fra 2012. Og da er det jo på tide at man begynner i hvert fall å se konturene av det arbeidet som er gjort, og ikke minst i hvert fall gi innspill hva man det skal innbefatte. Spørsmålet mitt til statsråden i den forbindelse vil da blant annet være følgende. Vil man da sørge for at det er et system for billettbestilling i forbindelse med den reiseplanleggeren? Vil man sørge for at dagens system blant annet, der hvis du går inn på 177 for eksempel, og du befinner deg i Bodø eller i Nordland og skal til Tromsø, og legger inn på 177, så får du beskjed om at Tromsø er et ukjent sted, fordi at det finnes ikke i det fylket. Vice versa, det viser håpløsheten i dagens system. Så spørsmålet til statsråden er følgende. Vil det bli opprettet et system for billettbestilling, og vil man sørge for at senest i budsjettet at man kan trekke da en beslutning, slik at det gjøres gjeldende fra 1.1.2012? Statsråd Kleppa. President, la meg si aller først at representanten Nesvik viser jo selv til et utmerket eksempel på hvordan det ikke skal være. Når det gjelder den detaljerte planleggingen her, så er det altså fylkeskommunene, transportetatene og kollektivtransporttilbyderne som arbeider i lag. Så dette er et arbeid som nå er i full gang, både med selve etableringen og de forpostfektinger som gjøres der, og hvordan driften skal foregå. Det jeg til spørsmål nummer to, som gjelder budsjettet for 2012, så er mitt svar ja. Min intensjon er at denne planleggeren er på plass i 2012. Det betyr at her må være et grunnlag for vedtak i statsbudsjettet for 2012. Neste spørsmål stilles av representanten Ketil Solvik Olsen og vil bli besvart av samferdselsminister.
Solvik-Olsen. Takk, president. Videreutvikling av oljenasjonen Norge er viktig. Statsminister Stoltenberg slo fast i spørretimen 16. februar 2011 at det kan være behov for nye utredninger for å tilfredsstille krav til en konsekvensutredning i nord, og at det må lages et konsekvensutredningsprogram. Må en konsekvensutredning innebære nye utredninger hvis fagmiljøen mener allerede innhentet informasjon er tilstrekkelig? Og hvor raskt kan man egentlig gjennomføre en tilfredsstillende konsekvensutredning? Statsråd Kleppa. President, før et nytt område på norsk kontinentalsokkel kan åpnes for petroleumsvirksomhet, så følger det av petroleumsloven og petroleumsforskrifter at Olje- og energidepartementet skal gjennomføre en konsekvensutredning. Konsekvensutredninger skal beskrive antatte virkninger av åpning for det nye området for petroleumsvirksomhet, forskjellige mulige alternativer for fremtidig petroleumsvirksomhet i området og virkningen av disse. Utredningen skal baseres på et fastsett konsekvensutredningsprogram. Programmet skal klargjøre hva forhold konsekvensutredninger skal redegjøre for, herunder hva utredninger som er nødvendige for å gi et godt beslutningsgrunnlag. Utkastet til konsekvensutredningsprogram skal sendes på offentlig høring i minst 6 veker. Det endelige programmet blir fastsett på basis av innkomne merknader. Selve konsekvensutredningen blir gjennomført på bakgrunn av det fastsette konsekvensutredningsprogrammet og skal i innhold, omfang og detaljgrad tilpasses den konkrete sak. Det føler petroleumsloven og forskrifter at konsekvensutredningen så langt som mulig skal baseres på foreliggende kunnskap og nødvendig oppdatering av denne. President, det innebærer at departementet i høringsprosessen knyttet til utkastet til konsekvensutredningsprogram vil redegjøre for hva kunnskap som allerede anses å foreligge, og hva kunnskap som eventuelt må oppdateres eller fremskaffes. I den grad de aktuelle fagmiljøene er enige om at den foreliggende kunnskap er tilstrekkelig, skal denne, så langt som mulig, legges til grunn som en del av konsekvensutredningen. Hvor raskt en konsekvensutgreiing for åpning av nye områder for petroleumsvirksomhet i nord kan gjennomføres, vil derved avhenge av hva kunnskap som må oppdateres i det aktuelle området, eventuelt hvor mye ny kunnskap som må fremskaffes. Representanten Solvik-Olsen til oppfølging. Ja, takk, president. Etter jeg leverte mitt spørsmål forrige torsdag, så har regjeringen fremlagt sin forvaltningsplan. Og ikke minst statsministerens signal har vært relativt offensiv i forhold til muligheten for å gjennomføre en konsekvensutredning raskt etter neste valg. Problemet til statsministeren er at han kan selv ikke være med å ta den vedtaket så lenge han har SV på slep, men det blir hans problem. FRP som ønsker å gjennomføre en konsekvensutredning raskt for å få tilgang til ressurser på en drivverdig og bærekraftig måte, trenger da å få en liten avklaring fra regjeringen. Anser han at det er åpenbare kunnskapshull i dag som de utredningene regjeringen iverksetter i forbindelse med forvaltningsplanen som nå er fremlagt? Er det åpenbare kunnskapshull som han har valgt å ikke starte utredninger på? Eller vil han anta at hvis alt går bra på utredningene, så har han den kunnskapen han trenger i 2013, til å dekke de kunnskapsbehovene som vil melde seg. Statsråd Kleppa. President, det kjennes for meg litt underligt å stå her og gjøre rede for prosedyrene knyttet til nettopp konsekvensutgreiing, fordi at jeg vet at representanten Solvik Olsen, han er vel kjent med akkurat det. Det gir han en mulighet til på nytt å fremme et synspunkt som er velkjent, nemlig hva som er Fremskrittspartiet sitt ønske. Nå svarer jeg i dag på vegne av en ny olje- og energiminister, og mitt råd der vil nok være for det første å lese de dokumentene som ble fremlagt fra regjeringen på fredag, og som der gir rede for hva kunnskap som nå skal innhentes av ulike departementer, og så eventuelt ta dette videre opp med den ansvarlige statsråden. Representanten Solvik-Olsen til oppfølging.
Takk, president. Nå var det ikke jeg som valgte at olje- og energiministeren ikke ville møte i Stortinget i dag. Det er regjeringens valg. Grunnen til jeg tar opp dette, det er jo nettopp at statsministeren den 16. februar ga et inntrykk av at her var det masse formelle prosesser som måtte gjennomføres, og at en dermed ikke bare kunne hente eksisterende utredninger og sammenfatte det og lage en konsekvensutredning, men signalene han kom med forrige fredag var at her ville alle utredninger være på plass, og bare kunne klippes og limes med en faglig tyngderekke nok inn i en konsekvensutredning, og han dermed ikke ville ha tapt tid. Så han har gitt to ulike signal i løpet av bare en måneds tidspunkt. Det er hans god måte å være omtrentlig på for å slippe under en hver vanskelig situasjon. Men for de som skal styre etter 2013, så er det likevel interessant å vite om regjeringen klarer å identifisere at de har går inn på alle områder som en vet av trengs kunnskap på, eller om en bevisst i dette utelater enkelte områder for å kunne trenere en framdrift i 2013. Nå skal både Nærings- og handelsdepartementet, Fiskeri- og kystdepartementet, Kommunal- og regionaldepartementet og Miljødepartementet gjennomføre sine deler av kunnskapsinnhenting om virkninger og ringvirkninger av øget satsing på verdiskaping som reiseliv og fiskerirelaterte virksomhet, i tillegg til det som olje- og energidepartementet selv skal innhente av mer kunnskap. I sum så skal jo all den kunnskapen som nå skal hentes inn kunne brukes som grunnlag for neste oppdatering av forvaltningsplanen. Dette er et arbeid som vil bli startet opp raskt. Jeg har ikke noen grunn til tro at her er områder der det i dag mangler kunnskap som bevisst er hyllende under president i forhold til det arbeidet som nå skal gjøres. Det vil gi et bredere grunnlag for neste oppdatering av forvaltningsplan, det er det ingen tvil om. Spørsmålet er dermed besvart. Neste spørsmål, neste spørrer, Bent Høie. Spørsmålet vil bli besvart av statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Høie, varsågod. President, fagmiljø- og brukerorganisasjoner rapporterer om en tilgang til avgiftningsplasser for rusavhengige i Oslo har blitt dårligere de siste årene, spesielt for alkoholavhengige. I det nye systemet må den rusavhengige ha henvisning som skal bli vurdert av et inntaksteam før en kan få tilbud om avgiftning eller akuttplass. Dette krever så mye fra pasienter at noen pasienters rett til spesialistbehandling ikke blir oppfylt. Hva vil statsråden gjøre med dette? Statsråd Strøm-Eriksen. President, det fremgår av pasientrettighetsloven og prioriteringsforskriften at spesialisthelsetjenesten på grunnlag av henvisning fra lege eller sosialtjeneste skal foreta en vurdering av den henviste rusmiddelavhengige sin helsetilstand og rett til nødvendig helsehjelp. Dersom helsetilstanden vurderes å være akutt, vil vedkommende få tilbud om akutt innleggelse. Tall fra Norsk pasientregister for 2010 viser at om lag 22.500 pasienter ble henvist til rusbehandling i 2010, og nesten 85% fikk rett til nødvendig helsehjelp, og bare en liten andel ble vurdert å være akutt. De regionale helseforetakene skal sørge for tilstrekkelig kapasitet i tilbudet til rusavhengige, både når det gjelder øyeblikkelig hjelp og oppfølgende behandling. Når det gjelder tilbudene i Oslo om øyeblikkelig hjelp og akuttplasser for pasienter med rusproblemer, så opplyser Helse Sør-Øst at det nå er etablert en god og forutsigbar tilgjengelighet til øyeblikkelig hjelp og rask vurdering på spesialistnivå av behovet for videre behandling. Åpningen av rusakuttmottaket og den senere samlokaliseringen med avgiftningsavdelingene på Aker sykehus er en betydelig faglig styrking og omstilling av tilbudet innenfor akutt- og avgiftningsapparatet i Oslo. I stedet for rene avgiftningsplasser er det nå døgnåpent mottak med 13 plasser for akuttinnleggelse og 40 plasser for avgiftning. Ifølge Helse Sør-Øst får alle som trenger innleggelse på avgiftningsavdeling i forbindelse med en akutt krisesituasjon dette gjennom dagens akuttilbud ved Oslo Universitetssykehus.
Rusakuttmottaket er åpen for alle som trenger det, og det er også anledning for rusavhengige til selv å oppsøke rusakuttmottaket uten henvisning. Disse vil, ifølge Helse Sør-Øst, få hjelp og veiledning, slik at samarbeidspartnere kobles inn for at henvisning for planlagt avgiftning blir behandlet etter gjeldende regelverk. Vurderes helsetilstanden som akutt ved en slik egenhenvendelse, vil pasienten selvsagt bli lagt inn. Når det gjelder tilbudet til pasienter med alkoholproblematikk i Oslo, opplyser Oslos universitetssykehus at den gjennomsnittlige beleggsprosenten på avgiftningsplassene i 2010 var nede på 60-70%. Det fremgår videre av orienteringen fra Helse Sør-Øst om at rusakuttmottaket har etablert et nært og godt samarbeid med rusakuttet ved legevakten i Oslo, og at pasienter overføres fra legevakten til rusakuttmottaket ved behov. Av de pasientene som kommer til undersøkelse ved rusakuttmottaket, er det ikke alle som ønsker eller trenger innleggelse på en avgiftningsavdeling. Jeg oppfatter tilbakemeldingene jeg har fått fra Helse Sør-Øst, slik at de følger utviklingen nøye og har et stort fokus på og beredskap for å sikre nødvendig kapasitet i forbindelse med den omstillingen av akutt- og avgiftningsapparatet som er gjennomført i Oslo. Og ingen rusmiddelavhengige som har behov for avrusning eller akutt hjelp skal bli avvist. Representanten Bergstø til oppfølging. President, når rusakutten i Oslo ble etablert med 13 nye akuttplasser, så tror jeg ikke det var noen som trodde at det skulle delvis finansieres gjennom at den nedla henholdsvis 12 og 17 avgiftningsplasser. Det betyr at i realiteten så er nå kapasiteten på avgiftningsplasser i Oslo redusert med 29, og i stedet så har han fått 13 akuttplasser. Men akuttplassene, president, driver ikke med avrusning. Det betyr også at det blir en ny vurdering videre før han eventuelt får en avgiftningsplass. I brevet, eller i beskrivelsen av dette fra Oslo universitetssykehus, så beskrives det at det også er de som driver med illegale rusmidler som skal prioriteres. Det betyr at alkoholikere som tidligere kunne spasere inn og få avgiftning, ikke lenger kan dette. Mener helseministeren dette er en god ordning? Statsråd Strøm Eriksen. President, det gjelder samme regelverk for rusavhengige som for alle andre mennesker som er syke. Hvis de trenger akutt hjelp, hvis de trenger akutt innleggelse på sykehus, så skal de ha det. De har samme rettighet til behandling og hjelp som alle andre. Og da er det ikke snakk om at man ikke har kapasitet til å ta inn en på akutt. Hvis det vurderes at noen skal inn på akutt, så skal de ha plass. Og det som vi har i hvert fall fått opplyst fra Oslo Universitetssykehus nå og fra Helse Sør-Øst, det er at sånn som de har balanse mellom akuttplasser og disse avgiftningsplassene, så har de en kapasitet, og de regner kapasiteten sin for å være god. Men det er klart dette vil vi alltid følge opp, fordi at det er viktig at de som trenger det skal oppleve at de får akkurat den samme behandlingen og beredskapen som alle andre. Og jeg vil jo bare gjenta det jeg sa, at på avgiftningsplassene så var altså beleggsprosenten i 2010 nede i 60-70%. Representanten Høie. President, jeg er fullstendig klar over at på papiret så har rusavhengige samme rettigheter som alle andre pasienter. Men skal den rettigheten ha et reelt innhold, så må papirrettigheten håndteres på en annen måte for denne pasientgruppen enn det er for eksempel somatiske pasienter som venter på en kneoperasjon. Og president, det er en klar tilbakemelding fra fagmiljøet i Oslo at tilgangen til avrusning fra de slitne alkoholikerne i Oslo er blitt dårligere etter denne omleggingen. Og hva er det i tilbudet i Oslo, eller for å si sånn, hva er det i pasientgrunnlaget i Oslo som gjør at en mener at det er forsvarlig at det er forsvunnet 29 avrusningsplasser ved Oslo, i spesialisthelsetjenesten i Oslo?
Det er jo ingen grunnlag i pasientgrunnlaget som tilsier at det er behov for færre avrusningsplasser. Tvert imot, en burde opprettholdt det samme antallet som før. Statsråd Strøm Eriksen. President, jeg vil bare gjenta det jeg sa, at kapasiteten regnes for å være god, men de er selvfølgelig avhengige av at pasienter blir både henvist og brakt inn, enten det er akutt eller, eller gjennom henvisning fra legevakt eller, eller fastlege. Og jeg vil også understreke at jeg har bedt spesielt i oppdragsdokumentet om spesiell håndtering av rusmiddelavhengige, fordi at de har tidligere også kunnet falle utenom hjelpeapparatet. Tilbudet har ikke vært godt nok. Vi er opptatt av at de, uansett om de blir hentet av ambulanse ved en overdose eller det andre former for akutt hjelp, så skal de ha akutt hjelp. Og dette er viktig fordi at dette er en sårbar gruppe som vi er opptatt av å håndtere på beste måte. Neste spørrer er Sonja Irene Sjøli. Spørsmålet vil bli besvart av helseministeren. Sjøli, ja, president. Helseforetakene overtok fra 1.1.2010 ansvaret for den kommunale jordmorberedskap følgetjeneste. Gravid med mer enn 1,5 time til fødested har rett på følgetjeneste. Det kommer nå henvendelser fra mange kommuner, blant annet Mæland, som viser til at helseforetakene ikke tar dette ansvaret fullt ut, og at det fører til et redusert tilbud til fødekvinner i kommunene og regionen. Hva vil helse- og omsorgsministeren gjøre for å følge opp Stortingets vedtak om en forsvarlig følgetjeneste? Statsråd Strøm Eriksen. President, representanten Sonja Irene Sjøli var en kunnskapsrik saksordfører da Stortinget i 2009 drøftet stortingsmeldingen «En gledelig begivenhet» om den sammenhengende svangerskaps-, fødsels- og barselomsorgen. I innstillingen gikk Stortingets flertall inn for at lokal jordmortjeneste som hovedregel fortsatt skal være et kommunalt ansvar. Flertallet stilte seg også positive til avtaler om ulike former for samarbeid om ansvarsfordeling på tvers av kommuner og helseforetak. Som representanten er kjent med, har tilbud om følgetjeneste ikke vært likeverdig i alle kommuner. Hensikten med å overføre ansvaret for følgetjenesten til regionale helseforetak var å skape en tydelig ansvarsplassering. De regionale helseforetakene har fra før ansvar for all syketransport, herunder ambulansetjenesten, og fra 1. januar 2010 har de også ansvar for følgetjenesten. Helsedirektoratets kvalitetskrav til fødselomsorgen legger til grunn et behov for døgnkontinuerlig vaktberedskap og følgetjeneste med 1,5 times reisevei til fødestedet som en veiledende grense. For å sikre en forsvarlig følgetjeneste kan det ifølge veilederen være nødvendig for foretakene å inngå avtaler med kommuner om lokal vaktberedskap. Følgetjenesten skal organiseres i samarbeid mellom kommune- og spesialisthelsetjenesten, med prehospitale tjenester som legevakt og ambulanse og kommunal jordmortjeneste. President, kommunens ansvar for svangerskapsomsorgen og oppfølging etter fødsel er uendret. Det er ansvar for følgetjenesten som er lagt til helseforetakene. Sammen må de som har ansvar for helheten, regionale helseforetak og kommuner, finne frem til den beste organiseringen. I den aktuelle saken har det oppstått en uenighet i forbindelse med drøfting av organisering av følgetjenesten i Nordhordland, spesielt for 5 kommuner. Helse Vest skal påse at følgetjenesten for gravide i regionen er likeverdig og i tråd med nasjonale faglige anbefalinger. Ved kortere avstand til fødeinstitusjon enn 1,5 time, slik det er i noen av disse kommunene, kan det være hensiktsmessig å organisere følgetjenesten slik at vakthavende jordmor på sykehuset rykker ut ved ambulanse, ved behov i ambulanse i samråd med AMK. Helse Bergen og de aktuelle kommunene må sammen finne frem til løsninger som ivaretar helhet og kvaliteten i tilbudet til gravide og fødende, inkludert følgetjenesten. Representanten Sjøli til oppfølging. Ja, president, jeg takker for svaret. Jeg synes for så vidt ikke at det var noen tydelig
klar oppfølging fra statsrådens side. Det er nemlig ikke bare i de fem kommunene dette gjelder. Vi har fått melding fra Den norske jordmorforening som sier at dette gjelder for hele landet, og kommuner varsler oppsigelser av jordmødre som er i beredskap og har fødetjeneste. I stortingsmelding 12 så sa Nasjonalt råd for fødselsomsorg at følgetjenesten beredskapen må ha høy kompetanse i grunnleggende fødselshjelp og så videre. Komplikasjoner tar seg den nyfødte. Men departementet sier i samme stortingsmelding at i praksis vil være jordmor, men at andre yrkesgrupper kan være aktuelle. Hvilke andre yrkesgrupper mener statsråden har den nødvendige kompetanse til å ta dette ansvaret? Statsråd Strøm Eriksen. President, det må eventuelt vurderes i de enkelte tilfeller, fordi at hele poenget her med denne følgetjenesten er at når det er 1,5 times reiseavstand, og jeg må si jeg er ganske godt kjent på Vestlandet og i kommunene rundt Bergen, jeg kan ikke forstå at Meland kommune har det, så skal jeg ta forbehold for de ytterste grensene av Meland. Men det er altså nærmeste kommune til Bergen, og det er mange innenfor Bergen kommunes grenser som har kortere vei til Haukeland enn man har fra senteret i Meland. Slik at det er det som er det førende. Så er jeg veldig opptatt av at både svangerskaps- og barselomsorgen og assistansen til fødende skal være god. Og da mener jeg faktisk at det beste er at man inngår gode avtaler mellom de kommunale jordmødrene og helseforetaket. Og jeg er helt sikker på at det vil de også klare å få til i denne sammenhengen her. Men det er altså sånn at i Meland og andre kommuner så følger man de retningslinjene som har vært veiledende i forbindelse med behandling av stortingsmeldingen. Og så er helsedirektoratet i ferd med å utarbeide videre faglige retningslinjer for dette. Irene Kjøli til oppfølging. Ja, president. Som jeg sa, så er det ikke bare de Meland kommunene som statsråden henviser. Det er mange kommuner over hele landet hvor de fødende har langt mer enn 1,5 time vei til fødeavdelingen. Og da er det snakk om hvem er det som da skal ansvar for denne følgetjenesten. Og jeg må si at når jeg da vet at departementet har foreslått profesjonsnøytralitet, så blir jeg ganske bekymret. For da blir det altså usikkerhet om hva som er tilstrekkelig kompetanse i utførelsen av den enkelte tjeneste, og at kravet til forsvarlighet blir en betegnelse på kvalitetsmessig minstenorm eller minstestandard, og slik kan det selvfølgelig ikke være. Forsvarlighet må jo ses mot begrepet god praksis og ikke mot den grenseverdige mot det ulovlige. Så hvis det blir profesjonsnøytralitet, så blir det usikkerhet om hvem som kan ta dette ansvaret. Og jeg skal love deg, som jordmor vet jeg hvilket ansvar det er å stå ute i distriktene, og det å ha ansvar for å følge fødekvinner til sykehus, og som kan føde underveis. Det er ikke hvem som helst som kan gjøre det. Statsråd Strøm Eriksen. President, nå foregriper på en måte representanten Kjøli den nye helse- og omsorgsloven, men jeg har bare lyst til å si når det gjelder profesjonsnøytralitet, som var ute i høringen, så er ikke det. Det dreier seg ikke om fritak fra kompetanse. Overhovedet ikke. Det dreier seg heller ikke om fritak i forhold til kvalitet. Det er veldig viktig at kvalitetskrav og kompetanse følges nøye. Men her er det jo også snakk om hvordan kommunene sammen organiserer seg, og det har jo i denne stortingsmeldingen som representanten Kjøli selv var saksordfører for, sagt at her kan kommuner samarbeide. Her kan man samarbeide med kommunale jordmødre også, at de kan ha beredskap. Men det er ansvaret for følgetjenesten med mer enn 1,5 time, det ligger på helseforetaket. Og jeg har også hørt fra andre kommuner som er bedre eksempler enn Meland. For Meland er tross alt har ikke så veldig lang vei til Haukeland. Men andre kommuner hvor dette har vært stilt spørsmål ved dette, og dette er noe som vi selvfølgelig følger opp. For det er viktig at fødende kvinner har den tryggheten for at når de har lang vei, så skal de ha følgetjeneste. Det er med besvart. Neste spørsmål stilles av representanten Arne Sortvik og vil bli besvart av finansminister. Takk, president. Jeg registrerer at finansministeren er samordningsminister. Men spørsmålet er like fullt følgende. Store prosjekter av nasjonal og eller regional betydning
mangler ofte samordning av forhold for flere berørte sektorer og etater for å sikre samfunnsøkonomisk nytte. Dette gjelder både forvaltningsprosjekter og investeringer i infrastruktur. Når forhold berørt av flere departement åpenbart påvirker både prosjektøkonomi og samfunnsøkonomisk nytte, er det ofte fravær av statlig styring fra øverste statlig myndighet. Hva er regjeringens mål, strategi og tiltak for å sikre bedre samordning? Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, finansministeren er nok en viktig samordningsminister på viktige områder som berører statens finanser, og jeg tror dette her som spørrer nå spør om er et spørsmål om god forvaltning av statens midler og statens finanser, så jeg tror det skal gå bra. President, regjeringen la fram stortingsmelding 19 i 2008-2009, en forvaltning for demokrati og fellesskap, og i denne så drog en da opp viktige retningslinjer for styring og samordning i statsforvaltningen. Der beskriver blant annet prinsippet for god måloppfyllelse, og slags virkemidler regjeringen legger vekt på for å bidra til bedre samordning og styring i forvaltningen. Regjeringen er den sentrale instansen for samordning i statsforvaltningen. Alle viktige saker skal legges fram for regjeringen og den statsråden som er ansvarlig. Saker som har økonomiske og administrative følger skal legges fram for regjeringen. Fagstatsrådet har ansvaret for å forberede saker og sørge for at alle relevante sider i en sak kommer fram. For å sikre at dette skjer, så er det etablert flere retningslinjer og prosedyrer for hvordan saksforberedelsen skal være. Et av de mest sentrale punktene i dette er at saken skal legges fram for de statsråder som kan ha interesse i saken og av saken. Når saken blir lagt fram for regjeringen, er det sentralt at saksframlegget alltid skal være basert på den beste kunnskapen om sammenhengen mellom mål og virkemiddel. Derfor er det satt krav om hvilke konsekvenser som skal utredes, og disse kravene er blant annet nedfelt i utredningsinstruksen som er fastsatt ved kongelig resolusjon og i retningslinjer for forberedelse av saker som skal til regjeringen fastsatt av statsministerens kontor. For å sikre at regjeringen får et godt beslutningsgrunnlag ved behandling av store investeringsprosjekter, blir disse prosjektene kvalitetssikre av uavhengige eksterne miljøer. Som en del av kvalitetssikringen av konseptutvalget som det heter, skal det gjennomføres såkalt KS1-utredning, som da går på selve konseptet og selve innholdet i den investeringen som skal gjøre. Og det blir også gjennomført en behovsanalyse. Et viktig formål med denne analysen er å finne ut hvem som er som har interesser vedrørende det aktuelle prosjektet, også de som er utenfor den sektoren som prosjektet budsjettmessig hører inn under. Det er også i den videre utredningen av slike prosjekter lagt vekt på at den skal ivareta interesser til andre interessenter, blant annet gjennom opplegg for organisering og styring av prosjektet. Så president, det er en bred kvalitetsvurdering som foregår når regjering og storting får seg forelagt store og tunge investeringsprosjekter. Representanten Sortvik til oppfølging. Takk, president, og takk for svaret som handler mest om utredning og lite om samordning og ivaretagelse av samfunnsøkonomiske interesser. Med Hardangermastene som bakteppe, president, så har jeg et eksempel som viser behovet på samordning. I Nordhordland planlegges ny kraftlinje mellom Mongstad i Lindås og Kolsnes i Øygarden gjennom kommunene Radøy, Meland og Askøy. Mellom de samme punktene og gjennom de samme kommunene planlegges også et nytt veisamband, tverrsambandet, som vil gi Bergensregionen en hardt tiltrengt ytre ringvei. Mitt spørsmål blir da, vil finansministeren sørge for samordning for å legge ny kraftlinje i kabel langs ny vei, i stedet for nye master i et flatt kystlandskap? Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, når det gjelder den konkrete saken som representanten tar opp, så ber jeg om forståelse for at det må vi komme tilbake til når
alle sier ved det er utredet, og en er klar for en beslutning. Men som et eksempel på god samordning mellom store offentlige prosjekter, så vil jeg for eksempel peke på det som nå er foreslått i forbindelse med framføring av, eller videreføring av E6 nordover mot Hamar og Lillehammer, og samtidig som man skal bygge dobbeltspor på jernbanen på den samme strekningen. Her skal man nå legge til grunn at det blir en felles framføring, at du kan bruke for eksempel flytte masse fra vei til jernbane, og at du ser disse to store prosjekter i sammenheng. Det er en god måte, president, på både å sikre en god framdrift av prosjekter, samtidig som nå sikre en mer kostnadseffektiv framføring av den type prosjekter, og det vil en se mer av i framtiden, president. Representanten Sortvik til oppfølging. Takk, president. Ja, eksempelet er et godt eksempel. Og mitt eksempel går altså på at når man likevel skal grave for vei, så kan man faktisk også grave ned kabel. Men poenget er at det ene utredes og gjennomføres uavhengig av det andre prosjektet, og det er der behovet for samordning på overordnet nivå kommer inn. Begge disse prosjektene, altså kraftlinjeprosjektet og veiprosjektet, har felles tidshorisont, tar sikte på å være ferdig i 2016. Så det er jo et godt utgangspunkt. Når forrige energiminister, Riis-Johansen, svarte på spørsmålet om dette, og det svaret er fra 3. mars, så er konklusjonen at det er opp til den ene part om det er mulig å få til samordning. Og det er jo et svar som tyder på liten vilje til å ta et aktivt ansvar for samordning på overordnet nivå. Så jeg gjentar, er det politisk vilje hos regjeringen til å se på prosjekter som dette for å sikre at det faktisk blir samordnet der det er mulig å samordne? Statsråd Sigbjørn Johnsen. President, uten noen gang da kommentere det aktuelle prosjektet, så er svaret ja. Der det er muligheter for å få gevinster ved en samkjøring av store prosjekter, og der det er en betydelig innslag av statlig finansiering i begge deler, vil det i mange tilfeller være fornuftig, både med en bedre samordning og en samordning når det gjelder utførelse av aktuelle prosjekter. Og det er jo nettopp dette som den interne saksbehandlingen er til for å finne ut av, at de ulike statsråder som vet at den har den type prosjekter, som kanskje også krysser over mot andre statsråders prosjekter, bringer dette fram slik at regjeringen samlet kan se på slike ting. Og dette er jo, vi jobber med dette i regjeringen på flere områder for å få både bedre kontrakter, en mer forutsigbar gjennomføring og en god framdrift i prosjekter. Så dette er et høyt prioritert område for regjeringen, ærede president. Spørsmålet er dermed besvart. Neste spørger er representanten Tord Lien. Spørsmålet vil bli besvart av statsråd Tora Aasland. Lien, vær så god. Takk, president. Det er en kjent problemstilling at det er en lang rekke forskningsprosjekter som blir vurdert som fremragende og eksepsjonelt gode, av forskningsrådet likevel ikke mottar støtte. Ifølge Aftenposten den 7. mars har nå flere av universitetene vedtatt å sette av egne midler til den frie konkurransearenaen for den beste forskningen. Dette er under forutsetning av at Stortinget setter av like mye. Hvordan vil statsråden legge til rette for at dette kan bli en realitet? Statsråd Tora Aasland. President, det er viktig å balansere de tematiske forskningssatsingene med tilstrekkelige midler til åpne arenaer der uventede funn kan tas videre. Gode, originale prosjekter bør ha en arena å søke midler på der de ikke må avvises fordi de faller utenfor et forhåndsdefinert tema. Det er positivt at universitetene ønsker å bidra til en slik åpen konkurransearena over sine egne budsjetter. Det er et tydelig signal om hvor viktig universitetene mener det er å styrke denne arenaen. Et slikt fellesløft er en god utnyttelse av det kvalitetsvurderingsarbeidet som allerede gjøres av Forskningsrådets internasjonale eksperter. Det ligger et stort potensial i de behandlete, rangerte søknadene til denne arenaen. Så vil jeg si at Kunnskapsdepartementet allerede har prioritert den åpne konkurransearenaen i Forskningsrådet gjennom å styrke den med 60 millioner kroner i inneværende års budsjett. Dette ble gjort delvis gjennom omprioritering og delvis gjennom nye midler og vekst.
Videre vil jeg si at for 2012 selvsagt dette en budsjettsak, og som jeg dermed ikke kan kommentere konkret, utover å si at både vekst og omprioriteringer selvsagt vil bli vurdert også i neste års budsjett. Alle pengene som går gjennom Forskningsrådet kommer ikke fra Kunnskapsdepartementet. Det også slik at det meste av midlene fra Kunnskapsdepartementet bundet opp i langsiktige satsinger. Jeg tror derfor at på kort sikt vil det ikke vekke videre begeistring om jeg fra ett år til det neste omprioriterte midlene som i dag for eksempel går til utstyr, til senter for fremragende forskning eller til senter for forskningsbasert innovasjon om til fri prosjektstøtte. Derfor krever kursendringer ofte en kombinasjon av tid til omprioriteringer og friske midler. Representanten Lien til oppfølging. President, jeg etterlyser for så vidt ikke noen klare løfter om budsjettøkning i neste års budsjett. Jeg har stor forståelse for at det en debatt vi får komme tilbake til. Men jeg tenker at denne salen en glimrende arena for å ha noen visjoner. Forskningsrådet etablert for å være en nasjonal konkurransearena for den beste forskningen, og det vil jeg si blitt delvis svekket av veldig mye programstyring, tematisk programstyring. Jeg glad for at statsråden problematiserer at mange av pengene oppbundet i lange prosjekter, og håper at jeg også i det kan lese et signal om at det noe man vurderer å endre på. Jeg også glad for at statsråden sier at alle pengene kommer ikke fra KD. Jeg håper at det betyr at vi får i fremtiden en tettere samordning av forskningsmidlene. Og så vil jeg bare avslutte med å spørre om statsråden er enig i visjonen, min visjon om at vi bør styrke Forskningsrådet som en nasjonal konkurransearena med de interne prioriteringene det må medføre. Statsråd Aasland. President, statsråden godt fornøyd med den måten Forskningsrådet eksisterer og fungerer på. Vi har jo likevel en evaluering av Forskningsrådet nå på gang, som skal sette oss i stand til å kanskje bruke det virkemidlet enda bedre. Men jeg har lyst til å understreke, president, at det faktisk mye mer av forskningsfinansieringen som ikke tematisk styrt enn det som bare angår fri prosjektstøtte. Og da vil jeg minne om at vi har både fremragende senter for forskning, vi har en rekke andre områder som også inneholder såkalt grunnforskning eller fri forskning. Alt jo relativt i forhold til de begrepene man bruker, men det også slik at ikke alle midler i Forskningsrådet går til programmer. Omtrent halvparten av midlene i Forskningsrådet går til programmer som i sin tur også kan romme grunnforskning. Så her tror jeg vi alle parter må være innstilt på at vi har en noe grundigere analyse og begrepsbruk før vi veldig kategoriske når vi går inn og sier hva fri og hva ikke fri, og den fri bedre enn den som bundet til programmer. Representanten igjen til oppfølging. President, jeg kan ikke komme på at jeg snakket om grunnforskning i det hele tatt. Jeg snakket om mindre grad av styring og mer grad av fokus på kvalitet, noe jeg mener var intensjonen med etableringen av Forskningsrådet. Og god forskning kan være både anvendt forskning, utvikling, og det kan være grunnforskning. Det er en selvfølge. Jeg synes på en måte de nye tankene fra Forskningsrådet om å på en måte gå gjennom begrepsbruken rundt de tingene er fornuftig. Og har hatt inntrykk av at det tror jeg for så vidt at jeg og statsråden er enige om. Men det er altså en gang sånn at der står, som jeg sa i sted, mange prosjekter som leita i de to høyeste kategoriene, kategori 6 og 7, uten støtte, mens man opp på en del andre programmer går på til en viss grad kompromisser på kvalitet. Jeg oppfatter det et problem. Jeg håper at statsråden er enig med meg i det, at kvalitet i forskningen må være viktig, også for å skape entusiasme blant velgerne for økt satsning på forskning. Statsråd Aasland. President, jeg tar sterkt avstand fra at man kompromisser med kvalitet i den forskningen som har en overbygning eller en programoverskrift. Det også her snakk om å ha de beste forskerne vi har, og når vi satser for eksempel på forskning for verdiskaping i landet, for internasjonale og globale utfordringer på klima og hva vi nå satser på forskning for, så det den beste forskningen som kommer inn, som får midler, selv om den har en overskrift og innunder et program. Og for meg det relevant å trekke inn begrepet grunnforskning, fordi jeg fullstendig klar over at fri prosjektstøtte kan være noe mer, men la oss heller snakke om den forskerstyrte
styrte forskningen, den som er bestemt nedenfra, og ikke er et konsekvens av en, la oss si, en forskningsmelding med satsingsområder og et forskningsråd som også har sine programområder. Men min påstand vil være at vi har like god forskning innenfor programområdene som det som er den såkalte fri prosjektstøttede forskningen, og at det vi må inspirere og invitere til er selvsagt å få enda mer og bedre forskning på begge disse områdene. Spørsmålet er dermed besvart. Neste spørrer er Øyvind Håbrekke. Statsråd Anniken Huitfeldt vil svare. Håbrekke, vær så god. Ja, president. Mangfoldet av festivaler er stort, og offentlige tilskudd skal bidra til å styrke bredden. Relativt sett er det et fåtall som tilbyr rusfri arena for ungdom. Skjærgårdsgospel og Midtnorsk Gospelfestival kombinerer rusfri profil med høy kvalitet i alle ledd. De her festivalene har ingen inntjening på alkoholsalg, men oppfyller likevel kravene til egen inntjening. Hva er årsakene til at de her festivalene ikke blir prioritert gjennom statlige tilskudd, og vil statsråden bidra til å rette opp i denne skjevfordelingen? Statsråd Anniken Huitfeldt. President, Skjærgårdsgospel og Midtnorsk Gospelfestival har begge søkt om tilskudd fra Norsk Kulturfond. Tilskuddsordningen til musikkfestivaler er den ordningen de har søkt på. For 2011 ble Skjærgårdsgospel tildelt 250 000 kroner fra denne ordningen, mens Midtnorsk Gospelfestival fikk avslag på sin søknad. Kulturrådets administrasjon har opplyst at det til grunn for begge vedtakene ligger en helhetlig vurdering basert på faglig og kunstnerisk skjønn. Det er også lagt vekt på kunstnerisk innhold, program og profil i tillegg til de øvrige kriteriene for festivalstøtteordningen. Og disse kriteriene handler om formidlingsevne, publikumsoppslutning, vilje til å ta ansvar for de respektive sjangeres utviklingsmuligheter og evne til nytenking, festivalens rolle som tradisjonsbærer og deres kunstneriske visjon, festivalorganisasjonens soliditet, effektivitet, stabilitet og profesjonalitet, festivalens betydning og forankring i regionen og geografisk beliggenhet, ringvirkning og aktivitet som festivaler har utenom festivalperioden, tilskudd til festivalen fra fylke og kommune, også et viktig kriterium, og festivalens mulighet til egeninntjening. Et annet eksempel på en festival som har mottatt festivalstøttemidler i år er Rock mot rus i Andenes. De har mottatt 100 000 kroner. Målrock i Årdal derimot fikk imidlertid avslag på sin søknad. Norsk Kulturråd er pålagt å formidle fondets midler ut fra et faglig og kunstnerisk skjønn i samsvar med fondets formål. Det kan ikke klages til departementet over rådets faglige kunstneriske skjønn, kun som saksbehandlingsfeil. Departementet instruerer heller ikke Kulturrådet i enkeltsaker. Representanten Håbrekke til oppfølging. Ja, president, jeg takker for svaret. Jeg har respekt for at statsråden ikke instruerer Kulturrådet i enkeltsaker. Men vi har jo sett flere eksempler fra denne regjeringen på at man politisk har løftet opp sjangre eller segmenter som ikke har fått den oppmerksomheten man fortjener. For eksempel senest i høst så løftet jo kulturministeren prisverdig nok fram country-sjangeren og sier at de har ikke fått nok oppmerksomhet. Nå må vi politisk løfte frem dem og gi og si at de fortjener mer oppmerksomhet. Og det er av og til en politisk oppgave. Og da signalene fra Kulturrådet til dere festivalene er jo at man opererer med en litt rigid sjangerinndeling som gjør at faktisk en del gode tilbud fell mellom flere stoler. Så er spørsmålet til kulturministeren, er ikke på tide å spørre om ikke gospelsjangeren og rusfrie festivaler som når bredere til andre publikum enn andre faktisk nå fortjener å få mer i uttelling av kulturmidlene enn det man får så langt? Statsråd Huitfeldt. President, det jeg har tatt initiativ til er Knutepunktfestival innenfor country, for det er en musikkart som ikke er representert blant de som er knutepunktfestivaler. Og det er heller ikke riktig, som representanten sier, at ikke rusfri festivaler mottar midler fra Kulturrådet.
Det gjelder jo blant annet Granittrock, som har tildelt 100 000 kroner. Det gjelder Rock mot rus på Andenes, og det gjelder også Skjærgårdsgospel, slik at det er mange av disse festivalene som er rusfrie, som henvender seg til et ungt publikum som får midler, men det er ikke aktuelt å etablere en knutepunktfestival for den type festivaler som representanten er inne på. Håbrekke til oppfølging. Nei, det er respekt for at det ikke er aktuelt å opprette knutepunktfestivaler, men det er jo, eksempelet med country er jo et eksempel på at man politisk ikke overlater alt til et kulturråd til å utøve et faglig og kunstnerisk skjønn i forhold til sjangere, i forhold til hvem som fortjener støtte, men at man gir noen tydelige føringer og mellom sjangere, og at ikke alt er et faglig skjønn. Og det er jo, og da er jo mitt spørsmål, er gospelsjangeren en sånn sjanger, siden man tydeligvis ikke får noe støtte som står i forhold til aktiviteten på de her festivalene? Og et annet spørsmål som er et veldig viktig spørsmål er jo om man ikke bør ta hensyn til at et rusfritt arrangement faktisk når andre målgrupper, familier for eksempel, unger, ungdom, på en annen måte enn det andre arrangement gjør. I tillegg så har de her arrangementene ikke inntekter fra alkoholsalg, og har dermed et handicap sånn sett som burde være en ekstra grunn for at man skal få støtte og nå bredere målgrupper med kulturmidlene enn det man ellers ikke får. Er ikke det viktige hensyn også for kulturpolitikken? President, representanten blander sammen to ting. Det ene er knutepunktfestivaler. De er de eneste festivalene som får støtte på statsbudsjettet. Det er noen festivaler som har det. Blant annet Folkemusikkfestivalen i Førde, Øya-festivalen innenfor poprock, og også får vi nå en knutepunkt innenfor country. Det er kun disse som i dag står på Kulturdepartementets budsjett. Resten av festivalene får støtte fra Kulturrådet. Og det er altså slik at mange rusfrie festivaler får støtte fra Kulturrådet, og flere har også fått det etter å ha tatt kontakt med Kulturrådet for å oppfylle de kriteriene som Kulturrådet setter for offentlig støtte. Det er mange fantastisk gode festivaler i Norge. Vi har gjort mulig for flere av dem å få offentlig støtte gjennom festivalstøtteordningen. Så jeg oppfordrer representanten til å ta kontakt med denne festivalen, ved de ta et møte med Kulturrådet for å klargjøre hvordan de kan imøtekomme de kriteriene som Kulturrådet setter for festivalstøtte. Det er mange rusfrie festivaler som får støtte. Spørsmålet er dermed besvart. Neste spørsmål stilles av representanten Robert Eriksson og vil bli besvart av statsråd Hanne Inger Brustrøm. Takk for det, president. Jeg har gleden av å stille følgende spørsmål til arbeidsministeren. 1. mai 2000 ble det innført forskjellsbehandling av pensjonister i statens pensjonskasse, avhengig av pensjoneringstidspunktet. Pensjonister med nøyaktig samme stilling, lønnsnivå og ansiennitet fikk svært forskjellig pensjon, basert på om de ble pensjonert før eller etter 1. mai 2000. Høyeste grunnlag 30. april var 8 G pluss 1 tredjedel av inntekten mellom 8 og 12 G. Pensjonisterne fra 1. mai eller senere kunne oppnå grunnlag 12 G. Pensjon kan variere med ca. 130 000 kroner etter dagens G-regulering. Mener statsråden det her er rettferdig likebehandling? Statsråd Hanne Inger Brustrøm. President, stortingsrepresentant Robert Eriksson har tatt opp et spørsmål knyttet til beregningsgrunnlaget for alders uføre etterlattepensjon i statspensjonskasse. Spørsmålet knytter seg til lovendring i lov om statspensjonskasse fra 1. mai 2000. De som ble pensjonert før 1. mai 2000 fikk pensjonen beregnet av all arbeidsinntekt opp til 8 ganger folketrygdens grunnbeløp og 1/3 av arbeidsinntekt mellom 8 og 12 G. Reduksjonen av pensjonsgrunnlaget mellom 8 og 12 G er kalt for knekkpunktregelen. Med dagens grunnbeløp gjaldt knekkpunktregelen arbeidsinntekter mellom 605 000 og 907 000 kroner. Ved opphevelsen av knekkpunktet fikk de som ble pensjonert etter 1. mai 2000 pensjonen beregnet av all arbeidsinntekt opp til 12 G. Bakgrunnen for lovendringen var hovedtariffoppgjør i staten våren 2000. Formålet var å sikre at staten som arbeidsgiver kunne tilby nødvendige betingelser for å rekruttere og beholde kvalifisert arbeidskraft. Ved behandlingen av saken i Stortinget var virkeområdet for lovendringen et sentralt tema, og Stortinget vedtok at opphevelsen ikke skulle få virkning for dem som allerede var pensjonert. Saken har vært prøvet rettslig,
En gruppe pensjonister som fratrådte før 1. mai 2000 med et pensjonsgrunnlag mellom 8 og 12 G tapte saken enstemmig i Høyesterett. Høyesterett fastslo at lovgivers mening var at lovendringen bare skulle gjøres gjeldende for dem som ble pensjonert etter 1. mai 2000. Sett ut fra lovendringens formål å rekruttere og beholde kvalifisert arbeidskraft i staten, mener det ikke er urimelig å beregne lovendringen, begrense lovendringen til nye tilfeller etter lovens ikrafttredelse. Dessuten mener jeg at de som allerede var pensjonert på dette tidspunktet ikke hadde noen forventning om en økning i pensjonen utover den ordinære reguleringen. Det er heller ikke uvanlig at lovendringer på pensjonsområdet begrenses til nye tilfeller. Jeg kan derfor ikke se at lovendringen innebærer noen urimelig forskjellsbehandling. Representant Robert Eriksson til oppfølging. Takk for det, president. Jeg er godt kjent med Høyesterett sin dom som statsråden peker på. Høyesterett, det er riktig det, har kun slått fast at riktig lov er anvendt. Og man har ikke gått inn i rettferdighetsspørsmålet, naturlig nok, fra Høyesteretts side. Høyesterett påpeker også i dommen at det vil være noe som er opp til lovgiver å gjøre. Og da blir mitt spørsmål til statsråden. Hvis man tar utgangspunkt i en person som blir pensjonert 29. april 2000, kontra en person som blir pensjonert 2. mai 2000, altså med 3 dagers mellomrom, der man har hatt samme stilling, samme lønn og gjort det samme, og kan risikere å få 130 000 forskjellig i pensjon. Hvorfor er det rettferdig, og på hvilken måte er det en god likebehandling? Det ønsker jeg et klart svar fra statsråden på, for det skjønner jeg ikke. Statsråd Burstrøm. President, som representant Robert Eriksson sier, så har altså Høyesterett prøvd lovligheten av dette. Rimeligheten av dette er prøvd, eller er på en måte nedfelt i Stortingets behandling, hvor også dette spørsmålet var et tema, et sentralt tema. Jeg forstår representanten slik at det er meg man ønsker å få vite om jeg synes dette er rimelig, og jeg bare viser til for så vidt svaret mitt. Det er mange eksempler på lovendringer som er av en sånn karakter at det settes et virkningstidspunkt. Og da er det et skjæringstidspunkt før eller etter om du faller utenfor eller ikke. Det har vi mange eksempler på. Og så har vi da regler som skal sørge for at man ikke får en ulovlig tilbakevirkning. Her mener jeg helt klart at nettopp forventningene var ikke der. De hadde ingen grunn til å forvente dette. De er ikke blitt fratatt noe. Det er helt spesielle hensyn som tilsier at reglen kommer til anvendelse, altså det å rekruttere og beholde arbeidskraft. Det er ikke av hensyn til å heve pensjoner generelt. Så jeg gjentar bare mitt svar. Jeg finner ikke dette urimelig. Dermed er representanten Robert Eriksson til oppfølging. Takk for det, president. Man kan jo alltid diskutere om det var forventning eller ikke, men når personer går til rettsak, så har man en forventning. Jeg tviler på at det er folk som følger en sak helt opp til Høyesterett uten å ha forventninger. La nå det være i alle fall klinkende klart fra min side. Og så er jeg også kjent med lønnsoppgjøret i 2000, der daværende arbeidsminister Jørgen Kosmo sendte et brev til Stortinget og ba om en hastebehandling av saken uten at man kunne utrede konsekvensene fordi at man var redd for at hele lønnsoppgjøret ble satt i fare. Det synes jeg er på mange måter en uansvarlig behandling når man ikke engang kan foreta konsekvensutredninger som er nødvendige for å se om man har utilsiktet virkninger. Dette er ikke første gangen det skjer med Arbeiderpartiet i regjering. Vi har i fjor sommer gjennomgått en rekke pensjonssaker med kort frister. Er det sånn å forstå at det er bevisst fra Arbeiderpartiets side og Arbeiderpartiet i regjering at man vil legge fram pensjonssaker med korte frister så man ikke har mulighet fra Stortingets side til å avdekke konsekvensene av de vedtakene man skal gjøre? President, med respekt å melde så føler jeg at man her diskuterer veldig mange ting samtidig. Det jeg forholder meg til er spørsmålet knyttet til hvorvidt det er urimelig å la regler av og til ikke virke for personer som i forhold til et skjæringstidspunkt. Og det jeg svarte på, det oppfattet jeg ikke var urimelig. Hvorvidt saksbehandlingen den gangen denne regelen ble fulgt, det går jeg ikke nærmere inn på. Stortinget behandlet, og Stortinget kom til at dette var heller ikke urimelig og ønsket det skjæringspunktet. Og jeg gjentar, dette er veldig alminnelig måte å drive lovgivning på.
Knyttet til dette med forventninger, ja, forventningene kommer når reglene er gitt. Det som er avgjørende når du skal vurdere, blant annet spørsmål om det ting som kommer til anvendelse for grupper bakover i tid, er jo om de hadde en reell forventning før dette vedtaket ble truffet, at de ville være omfattet av en sånn regel. Og det er et helt annet forventningsspørsmål enn det at man etter at en regel er gitt, mener at man selvfølgelig burde falle inn under den. Så til det siste, nei, det er ingen politikk bevisst fra Arbeiderpartiet å legge fram pensjonsting så sent at Stortinget ikke kan få diskutere, og det er heller ikke blitt gjort på den måten. Dermed er spørsmålet besvart. Neste spørsmål stilles av representanten Svein Harberg, og vil bli besvart av statsråd Hanne-Inger Bystrøm. Harberg, vær så god. Takk, president. Da vil stille følgende spørsmål til arbeidsministeren. Folketrygdloven gir rett til pleiepenger ved barns alvorlige sykdom når det er dokumentert behov for voksnes tilstedeværelse. I media på Sørlandet har vi fulgt en families fortvilte kamp for denne retten, mens en meget syk datter krever deres full oppmerksomhet og tilstedeværelse. Avslag på støtte gir en økonomisk utfordring i en vanskelig situasjon. Avslaget virker klart feil i forhold til intensjonen, og NAV overprøver en rekke faglige anbefalinger. Støtter statsråden slik saksbehandlinger, eller vil hun se på saken? Statsråd Hanne-Inger Bystrøm. President, innledningsvis vil jeg undersøke at jeg har stor forståelse for den vanskelige situasjonen foreldre med svært syke barn befinner seg i. Saksbehandlingen i disse sakene er lagt til Arbeids- og velferdsetaten med mulighet til å påklage avgjørelsen og i siste instans anke til Trygderetten. Jeg vil her bare kort informere om pleiepengeordningen i folketrygden. Pleiepenger kan gis til yrkesaktive foreldre når barn er innlagt i helseinstitusjon. Videre kan pleiepenger gis til yrkesaktive foreldre som er hjemme fordi barnet lider av en svært alvorlig, men ikke varig sykdom. Når sykdommen er varig, gis ikke pleiepenger, med mindre det er snakk om sykdommens startfase eller midlertidige ustabile perioder. Pleiepenger skal følgelig være en midlertidig erstatning for tapt arbeidsinntekt når foreldrene er hjemme en avgrenset periode for å pleie et sykt barn. Når tilstanden er varig, er forutsetningen at pleiebehovet kan ivaretas ved tilpassede kommunale tjenester, slik at foreldrene kan delta i yrkeslivet. Dersom foreldrene ønsker å yte omsorg for barna, kan de bli berettiget til omsorgslønn fra kommunen og hjelpestønad fra folketrygden. Det er viktig med et godt samspill mellom offentlig og privat omsorg. Jeg er klar over at omsorgslønnsordningene har vært kritisert, blant annet for å være uforutsigbar. Det er bakgrunnen for oppnevning av et offentlig utvalg som skal vurdere ytelser for pårørende som yter omsorg som erstatter kommunale tjenester. Og utvalget skal levere sin innstilling innen 15. oktober i år. Representanten Harberg til oppfølging. Ja, president. Jeg takker for svaret og forstår for så vidt at statsråden må svare på et generelt grunnlag. Og jeg ber heller ikke om saksbehandling av den enkelte sak. Men jeg må få lov å peke på eksempler fra denne saken som gjør meg bekymret. Barnet har en svært alvorlig grunnsykdom som raskt kan utvikle seg til livstruende metabolske kriser. Pasienten trenger kontinuerlig tilsyn, observasjon, pleie og stimulering, skriver overlegen ved Sørlandet sykehus. Det er en svært alvorlig progredierende sykdom, skriver sosionomen ved samme sykehus. NAV avslår også på konkret feil grunnlag, for de sier at det har ikke noe direkte sammenheng med institusjonsinnleggelse, og barna har gått inn og ut av sykehus siste halvandet året med 2-3, ja helt opp til 10 ukers opphold. Det er jo direkte feil som ligger til grunn for avslaget. Hvordan kan en overprøve det medisinske slik? Statsråd Bystrøm. President, jeg er glad for at representanten selv sier at for meg å gå inn i et faktum i denne saken er ikke mulig. Men det jeg kan si er at systemet er jo basert på at foreldrene når de søker om pleiepenger,
så innhenter de da medisinske vurderinger. Men det er NAV som skal foreta den endelige vurderingen av hvorvidt man har en rettighet etter folketrygden, og dermed utløser krav på en finansieringsordning fra det offentlige. NAV må gjøre den vurderingen på selvstendig grunnlag. De vil legge vekt på det som kommer fram av de medisinske erklæringene som søkeren legger ved. Men hvor man er i tvil, så vil NAV innhente egne medisinske vurderinger. Sånn er systemet hele veien i folketrygden. Sånn er systemet nødt til å være hvis man skal sikre objektive, uavhengige vurderinger som skal ligge til grunn for de utbetalingene folketrygden gjør. Representanten Harberg til oppfølging. Ja, jeg hører hva statsråden sier, men jeg kan presisere det ytterligere. Avslaget er blant annet begrunnet med at det ikke er en alvorlig og ustabil tilstand. Vi vipper jo mellom paragraf 9-10 og 9-11 i folketrygdloven her. Det er der attest på fra sykehuset. Det er altså attester på alle de tingene som det er spurt etter. Det er også i avslaget fra NAV vist til at dette er de unntakene som kan gjøres. Det er foreldre med et barn på 3 år med en sykdom som har en gjennomsnitts levetid på 3 år, som står i denne situasjonen. Systemet skal utredes av et utvalg. Burde det ikke da være rom for en annen håndtering av slike saker i påvente av denne utredningen? Dette er mennesker i en meget spesiell situasjon, og det skaper ikke presedent. Jeg appellerer igjen til at statsråden vil gripe inn og se om ikke en i denne saken i denne perioden kan gjøre noe. Statsråd Bustrøm. President, for det første så understreker jeg det jeg sa innledningsvis, at hvis man mener at NAV har gjort en feil, så har man systemer for både å klage, og man har systemer for å bringe saken inn for trygderetten. Og dette er saksbehandling som ikke skulle måtte ta veldig lang tid, for jeg skjønner at tidsaspektet er viktig her. Det andre er at ja, vi har satt ned et utvalg som skal se på blant annet offentlig omsorgslønn. Men jeg kan ikke nå gå inn og ha en ordning som omfatter et helt klart definert område. Og så er det en sak som da angivelig, eller som helt klart faller utenfor, i hvert fall ifølge NAV, dette området, og si at i påvente av hva som skjer i et offentlig utvalg, så skal vi la denne ordningen virke for disse. Det vil være for det første å la en lov gjelde for et tilfelle som det er veldig klart ikke gjelder for, eller at også får dere anke hvis, eller bringe saken inn hvis dere er uenige i det. Og for det andre så kan ikke jeg forskuttere utfallet av et offentlig utvalg. Vi har satt ned nettopp for å se på helheten i dette. Dermed er spørsmålet besvart, og den ordinære spørretimen også omme. Sak 3 er referat. Det foreligger ingen referat. Ber noen om ordet før møtet heves? Det skjer ikke. Møtet er hevet.